Ja, det er en stor ære og glede for meg å ønske deg hjertelig velkommen til atter en ny og spennende TV-kveld her på Visjon Norge. Mitt navn er Astrid Weber Glein-Laurens, og jeg skal lede deg gjennom denne kvelden. Du skal få hilse på utrolig interessante, spennende gjester i kveld, og førstemann ut er altså Harald Mydland. Han er en internasjonal evangelist som har reist verden rundt i 2 tiår med Arild Edvardsen, og også på egen hånd. Veldig sterkt å høre hva Gud har lagt på hans hjerte. Så har jeg en ny gjest som ikke har vært hos meg før. Det er altså nestleder i MIF sitt hovedstyre. Og MIF er altså da organisasjonen Med Israel for fred. Hans navn er Jan Benjamin Rødner. Så spennende blir å høre hans betraktninger rundt det som skjer i Midtøsten og Israel akkurat nå. Stephen George er kjent for mange her på Visjon Norge. Han er da pastor i en menighet i Texas. Og han er opprinnelig fra Israel. Han har en sterk profetisk salvelse, og en salvelse til å be for syke. Han skal være gjest hos meg mot slutten i programmet. Men i kveld altså har jeg både Tom Laurens og Svein Lindseth med meg. Og vi har noe til felles, alle vi tre. Vi har hørt Herrens rop, da han en gang i vårt liv ropte: «Hvem skal jeg sende, og hvem vil gå for meg?» Altså, jeg svarte: «Her er jeg, send meg». Hva svarte du, Tom? «Her er jeg, send meg». Og du, Svein? Akkurat det samme. «Her er jeg, send meg». Ja, men da kan dere fortelle hvordan våre seere skal være med å sende Visjon Norge ut, da. Amen. Så da gir jeg dere ordet. Takk skal du ha. Takk skal du ha, Astrid. Det var kjempefint. Det er slik at vi står her for å holde deg orientert om hvordan gaveløftene kommer inn til Visjon Norge nå i kveld. Og Svein, du har jo med deg den store boka, og du har bjella klar, og du har PC-en klar, og du har telefonen din klar. Ja, jeg har fått bjødlo klar. Bjødlo har du klar. Men jeg tenker, Tom, at vi ser litt på plakaten eller tavla, så vi ser hva dette går i. Og det gjelder faktisk dette med TV-bygget, bygget som dere ser på bildet, og vi står inne i dette bygget nå. Vi driver på med denne redningsaksjonen fortsatt, Tom. Det gjør vi, og vi ser at det har kommet inn ganske mange enheter totalt. Det har kommet inn 4930 enheter totalt, og 7 bare i dag. Men så er det også 275 som har gitt 10 000 kroner. Ja, så det er liksom det som er på en måte hovedmålet for denne aksjonen. Det var 1000 som kunne gi 10 000. Ja, det er riktig. Ja. Det er målet vårt. Men selvfølgelig, så det står rett unna på det svarte taget: du gjør det du kan. Og enhver gave, enhver valør på det du gir, er så nyttig for oss, så nødvendig for oss. Det virker å hjelpe og inspirere oss så mye, så fortvil ikke. Noen kan gi langt mindre, langt lavere beløp enn 10 000, så vi er så takknemlige til deg og dere, og så er det også noen, Tom, som kan gi mer enn 10 000. Ja, og det har vi sett opp gjennom fasene her, at det er flere som gir mer enn 10 000 kroner. Og det skyldes at de har da en annen økonomisk evne enn de som da gjør noe annet. Men det viktigste er hele veien at du er med på dette laget, som er med på å redde dette bygget. Da. Ja, og det så er det, det at det handler om å berge sjeler for evigheten. Det er så viktig, og det har blitt viktigere, i alle fall for meg, i denne vega enn det var i sist vega. Det har blitt viktigere etter jeg har sett på lidelsene og ødeleggelsene og alt det grusomme i Israel og på Gazastripen dere. Det er i seg selv uvirkelig, men det finnes noe som er verre, og det er helvete. Det er sant, og den dagen kommer da du ikke lenger er her, da har du faktisk allerede valgt hvor du skal være i evigheten og tilbringe den. Jeg skulle ønske at vi kunne gjøre det sammen i himmelen, og være sammen der og prise Herren i all evighet. Så meld deg på laget. Vi har telefonvakter klare her som sitter og tar imot dine telefoner på 32 21 13 13, og du kan sende en vips, Svein. Ja, til 22 10 10, og jeg har faktisk nå, Tom, så har jeg trent litt ekstra. Har du? Det er bra. Ja. Så jeg har fått litt sånn i håndleddet her. Ja. Kan jeg kjenne bare sånn, åja, det er bra, Svein. Han er ganske kraftig. Men det viktigste dere, det er at en er med og sår inn i Guds rike. Ja. La det være som en sæd, et såkorn, det du sår. For det står her i Hosea 10 12, så dere en sæd som rettferdigheten krever, få dere en høst etter kjærlighetens bud. Bryt dere nytt land, for nå er det tiden til å søke Herren.
til han kommer og lar rettferdighet regne over dere. Så vi har ikke så lange tid igjen utifra alt det som skjer både rundt oss i Norge, men ikke minst ute i den store verden. Så vi må virkelig nå være pågående, djerve og aktive for at mennesker skal bli frelst. Det begynner å haste, og husk på, kan du gi 10.000 eller mer som vi vinner på, så får du navnet ditt på denne tavla i gangen her i TV-bygget. Så den kommer til å vise dere utover sendingen her, slik at du kan forberede deg på å se hvordan en slik tavle kan se ut. Vi hadde det på det forrige TV-bygget vårt, og vi skal også ha det her på dette TV-bygget. Der kom faktisk tavla opp allerede, og Jan står og viser, og du ser hvor blank og pen den er. Og hvis du ser litt sånn vanskelig å speile seg i, så er det for at det står tusenvis av navn på den tavla, som gjør at skyggene blir litt annerledes. Amen! Her. Så da står telefonnummeret og alt klart på skjermen, så det er bare til å kontakte oss. Da er sang og musikk klar. Følg med på denne innholdsrike sendingen. Vær velsignet. Ja, god kveld alle sammen, og vel møtt til sending. Vi er jo allerede godt i gang, og jeg skal bare få lov å dele noen ord ifra Bibelen med dere alle sammen. For en fantastisk kveld å være sammen, og dele det som er aller viktigste for oss alle, nemlig Jesus Kristus. Det som han har gjort i vår liv, og det som han vil gjøre i alles liv, som åpner seg opp og tar imot det fantastiske frelsesverket. Da Gud skulle frelse verden, da sendte han ikke en religion. Han sendte ikke en teori. Han sendte ikke en lære. Men han sendte sin egen sønn. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin egen sønn, Jesus Kristus, for at hver den som tror på ham, ikke skal fortapes, men ha evig liv. Og Bibelen sier det klart at det er så viktig å ta imot denne frelsen. Ta imot Jesus Kristus. Johannes 1,12 sier det. Alle de som tok imot han, dem ga han retten til å bli Guds barn. Gud hadde ingen plan B eller plan C. Gud hadde bare en plan A. Og Guds plan A, Guds frelsesplan, heter Jesus Kristus. Han sendte sin egen sønn for å dø på et kors, for at du og meg og alle menneskene skal få evig liv. Tenk på den dimensjonen. Vi lever i en verden full av utfordringer, full av negative nyheter, full av vanskeligheter og problemer, både i innland og i utland, ikke minst i den store internasjonale verden. Men da er det så viktig at du og meg vet hvor henne vi skal finne tilflukten, hvor henne vi skal finne freden og gleden og tryggheten for morgendagen. Og tryggheten ligger hos han som holder morgendagen i sine hender. Og hans navn er Jesus Kristus. Han er verdens frelser. Han er din frelser. Han er din redningsmann. Og han venter på at du skal åpne ditt hjerte og si, Jesus, kom inn og bli min frelser. Og bli min redningsmann. Og led meg inn til himmelen, til evigheten sammen med deg. Det er så fantastisk å lese Bibelen. For Bibelen sier det at alle Guds løfter har fått sitt ja i Jesus. Alle Guds løfter, alle Guds velsignelser, alt det som Gud ville gi menneskene, det samler han opp i Jesus Kristus. Og så sender han til denne verden. Han hadde med seg alt. Han hadde frelsesverket med seg. Han ga sitt liv på Golgata kors, en gang for alle, der han henger og dør. Og han tenker på deg og meg, og han tenker på alle menneskene. Det er bare en frelsesvei. Jesus Kristus er verdens frelser. Så han gir oss det evige livet. Han gir oss frelsesgrunnen når han henger der på korset. Og vi kan bare ta imot. Han betalte en forferdelig pris. Han ble slaktet rett og slett. Han er lammet som ble slaktet fra tidenes morgen. Før denne verden var påtenkt, så tenkte Gud ut hele frelsesplanen. Og han investerte alt i Jesus Kristus, sin egen sønn. Og han sendte han til denne verden for at du og meg i han skal få evig liv. Du begynner allerede på det evige livet når du åpner ditt hjerte og tar imot Jesus. For han kommer inn. Da blir han din frelser. Da blir han din redningsmann. Og han sier, jeg slipper deg aldri. Jeg svikter deg aldri. Jeg skal alltid være med deg. Hvor enn du går. Du går aldri alene, for Jesus er med. Han er med i alle steder, alle tider. Hvor hen du går, Jesus er med. For han er alle steds nærværende. Men den dagen du åpner hjertet ditt og tar imot han, så kommer han inn, og han blir boende der. Han blir boende i ditt hjerte for
evig. Han vil aldri slippe deg, aldri svikte deg, aldri forlate deg. Han er alltid med deg. For en trygghet å ha i denne verden. Disse siste to ukene har vært ganske vanskelig. Og jeg må si det at jo mer jeg har sett og hørt for det som har skjedd nede i Israel og Midtøsten, det er så forferdelig, det er så tragisk, det er så ubeskrivelig at du blir rystet inn i hjerteroten. Du blir rystet hele din personlighet. Og da er det så viktig å ha et forankringspunkt, å ha et festingspunkt i livet, så du kan bare ta din tilflukt til at ingenting annet kan du stole på i denne verden. Du kan stole på han som ga sitt liv for deg. Jesus er å stole på. Han vil aldri forandre seg. Han sier, jeg, Herren, har aldri forandret meg. Han kom, og han viste oss hvem Gud er. Johannes 1, 18 sier det at ingen har noen lønnet sitt faderen, men den enbårne sønnen har vist oss hvem han er. Jesus kom, og han åpenbarte hvem Gud fader er. I den gamle testamentet kunne ingen se Gud og leve. Men Jesus, han kom, og han åpenbarte seg. Han er utstråling av Guds herlighet og bildet av hans vesen. Den som har sett han, har sett faderen. Jeg og faderen, vi er ett. Tenk på det. Jesus kom, og han viste oss hvem faderen er. Har du sett Jesus, da har du sett faderen. Så det er fantastisk med Jesus. Han er den som gjør alle ting nye. Han gjør alle ting nye i ditt liv, og han gir deg en bane av vei fram til evigheten, innenfor Guds trone, og der skal vi tilbringe evigheten. Evigheten, evigheten. Hvor skal du tilbringe evigheten? Jeg vet at jeg ikke har fått lov å gi mitt liv til Jesus. Min evighet er sikret på grunn av Jesus, det han gjorde for meg på korset, da han døde for meg, da han ga livet sitt for meg, og han vet, jeg vet han hang der, han tenkte på deg, han tenkte på alle menneskene, han gjorde det, han ga ikke sitt liv for seg selv, for han var uten synd, den eneste personen som har gått på denne jord uten synd, men Jesus kom og ble gjort til synd for at du og meg skulle få Guds rettferdighet og Guds godhet. Han ga oss alt. Gud investerte alt i Jesus. Alle Guds løfter, alle Guds velsignelser er i Jesus. Han har allerede gitt oss det. Han har allerede gitt oss det. Vår oppgave i dag er bare å ta imot. Du kan åpne hjertet, ta imot Jesus og få et nytt liv. Dette er kvelden din. Det er din kveld. Når du sitter og lytter på i kveld, på alt som blir sagt, alt som blir sunget, det handler om det eneste, viktigste i denne verden. Og det er, vi må sikre oss billetten til evigheten. Og prisen er betalt. Det koster Jesus alt. Men du kan få lov å ta imot det. Gratis av bare nåde. Guds nådes rikdom ble vist oss da Jesus ga sitt liv på korset. Ta imot denne invitasjonen. Ta imot det evige livet. Og la han få lov å gripe deg i hånden og føre deg inn framfor Guds trone. Og du skal være der og tilbe Gud i evighet. Og du skal møte alle de som har gått foran. Jeg skal møte mine foreldre. Jeg skal møte min søster som døde som tragisk for noen år siden. Og jeg skal møte alle andre som har gått før. Og vi skal være sammen der i evighet. I evighet. Tenk på hvor langt det er. Tenk på hvor langt evigheten er. Det er ganske langt. Men Jesus, han venter på deg. Han venter på deg, og han venter på meg. Og vi skal være sammen der. Det er det som det evangeliet handler om. Evangeliet er Guds kraft til frelse. Evangeliet er de gode nyheterne i en verden som er mørk og full av så tragiske nyheter. Vi har de gode nyheterne til deg i kveld. Åpne hjertet ditt, ta imot de gode nyheterne, og kjenn på den forandringen du får i kroppen din, i sjelen din, i sinnet ditt, i hjertet ditt. Han skal gi deg et nytt hjerte og en ny plattform, og du skal få lov til å være med han inne i evigheten. Så la Jesus bli din frelser i kveld, din Herre i kveld. La ikke denne anledningen gå ifra deg. Ta imot Jesus. Ta imot denne invitasjonen. Dette er din kveld mer enn noen andre. Så Gud velsigne du som sitter og hører på. Denne kvelden er spesielt påtenkt deg som sitter og lytter på. Og kanskje du ikke er så vant med det, med kristne møter eller kristne sendinger, men denne kvelden er din kveld. Denne sendingen er din sending, og du skal forbleve. Denne kvelden kan bli en ny start i livet, en ny total begynnelse. I dag begynner resten av ditt liv. La dette bli kvelden. I Jesu navn. Amen. Ja, da var det Sønn og Fridens Land, og hvis du lurer på hvem som var Sønn og Fridens Land, så er det selveste Jesus Kristus. Jeg er så glad for at jeg har deg som første gjest, Harald. Nå har du vært litt på TV her allerede og delt Guds ord.
Det som er alle tiders da, synes jeg, det er at vi har jo en felles sånn linje mot Saronsdal. Og derfor så kjenner jeg igjen så veldig mye av måten du forkynner på, innholdet, liksom spisse budskapet fra tiden jeg selv gikk i Saronsdal og Arild Edvardsen sin forkynnelse. Men for at seerne våre skal bli kjent med deg, så har jeg faktisk lyst til å spørre hvordan du kom i kontakt med Saronsdal. Altså, jeg ble jo frelst i begynnelsen på 80-tallet, egentlig i voksen alder på en måte. På Sørlandet, på et bedehus, ganske stille og rolig. Ja, hvordan var det da? Det var i Marnardal kommune, Marnardal. Hette det i den tid. Jeg jobbet i kommunen 3 år, og der oppe så var jeg inne i en prosess der Gud kalte meg. Og en eller annen kveld så kjente jeg bare det at nå må du bekjenne din tro du egentlig bærer på. Så jeg var en sånn litt sånn skarpkristen på et vis. Jeg hadde ikke bekjent min kristne tro, men jeg hadde den i meg. Ja. Og så på bedehuset på Øyslebø, en tirsdagskveld, så var jeg på en møte, og der reiste jeg meg opp og gikk fram og stod for hele forsamlingen og bekjente min kristne tro. Fantastisk. Og det forløste noe i meg. Det var akkurat som at det bare ventet på en forløsning, og den forløsningen der var bekjennelsen. Ja. Tro med hjertet, men bekjenn med munnen din, ta imot Jesus. Og det gjorde jeg. Da var du cirka hvor gammel? Ja, hvor gammel. Jeg var i 20-årene. Og så reiste jeg meg hjem igjen, og så hadde jeg jo bare hørt om Saronsdal, og Arild Edvardsen og alt. Så jeg hadde ikke vært der, men i 1984, det begynner å bli noen år siden, så var jeg i Saronsdal for aller første gang. Og det var fantastisk. Det som var fantastisk var jo det å komme inn i den hallen og kjenne på den friheten som det var. Det var en frihet. Og det var en misjonsfokus, det var en misjonsvirus, som jeg kalte det for, som jeg etter hvert fikk bekjennskap med. Det var bare fantastisk, og jeg gleder meg over forkynnelsen, sangen ikke minst, alt. Og det med at alle Guds folk var samlet, det var jo bare enormt. Spesielt. Det var en enhet, det var et fellesskap, og etter hvert så begynte jeg har vært på stemmen i alle år siden, i alle år har vært innom. Så det har vært fantastisk. Nei, det ga en smak av noe spesielt som gjorde at det her, Jeg fant et hjem på en måte, det er ikke en sånn menighet, men alt det som ligger i visjonen til Arild og alt det arbeidet, jeg ble ett med det, kjente jeg var ett med det med en gang i kommunen. Ja, altså. Fantastisk. Ja, det var helt topp. Og så endte du opp med å bli en medarbeider her da? Ja, det gikk noen år, og så jeg jobbet som personalsjef i Egersund kommune faktisk, og så inviterte jeg Arild. Jeg ville gjøre noe annerledes. Det var ikke alle som hadde helt sansen for det, selvfølgelig. Men jeg inviterte Arild sammen med daværende landslagstrener i fotball, Kjell Skøv Andreasen. De to kom, og de hadde en kveld for alle ansatte. Så alle som ville komme, det var mye folk. Og Arild han snakket om ting utifra bibelsk eller kristen ståsted, og Kjell Skøv Andreasen snakket om lagbygging og mye sånt. Veldig fin kveld. Og sånn gradvis ble jeg litt mer kjent med Arild, men det som utløste på en måte ansettelsen i Saronsdal, det var det at på Steven i 1997, da satt jeg i Saronsdal og hadde kjent på et kalm å forkynne evangeliet, lengsel etter til å komme ut på misjonsmarken og være med. Og da gikk jeg til Rune, for da de aborterte, de skulle ha en predikansk seminar i Port Said i Egypt, og jeg tenkte, her er min sjans. Av en eller annen grunn, jeg bare kjente det at her skal jeg være med, faktisk. Så jeg gikk til Rune etterpå, traff han nede i Liknes sentrum og spurte Rune, tror du det er mulig å bli med på predikantseminar? Ja, vet du hva, det synes jeg er veldig spesielt, at det er sånn, altså at du sier det, du var ganske frem på faktisk. Ja, du ville være med. Jeg følte det sånn at jeg måtte gjøre noe konkret. Jeg måtte ta et skritt i retning av det kallet, eller det som jeg kjente dragningen til. Og jeg hadde preket litt sånn lokalt her og der. Jeg hadde reist i Danmark litt og holdt møter. Så jeg hadde begynt litt i det små. Jeg hadde vært litt her og der. Men jeg kjente på noe større kall.
Og lengsel, lengsel ikke minst. Kalle starter med lengsel i ditt hjerte. Jesus sa, min mat er å gjøre hans vilje som har sendt meg. Og fullføre hans verk. Den lengselen, det blir en tilfredsstillelse. Når du begynner å gjøre det som ligger i hjertet ditt. Det er sant. Da får du en tilfredsstillelse, så han kalte det min mat. Min tilfredsstillelse, min glede ligger der. Nei, så jeg gikk til Rune og spurte, og kort fortalt, jeg fikk lov til å være med. Ja, det var et predikantseminar. Arild hadde predikantseminar i Port Said. En 120 predikanter, og der var med. Jeg skrev, så hadde jeg begynt å skrive artikler og mye sånt i mange år. Så jeg spurte Arild, kan jeg skrive noen artikler? Og liksom, ja, vær så god. Så det endte jo med det at etter dette så ble jeg invitert til å komme til Stavnsdal, og Arild spurte meg, vil du begynne å jobbe her? Så stort. Og da kan du si det at jeg var så, hadde så mye respekt for Arild og Stavnsdal. Det var nesten sånn at jeg følte det var liksom nesten for mye. Ja. Svare ja til noe sånt. For det at Arild var jo fantastisk, og Stavnsdal var... veldig spesielt for meg, altså. Mm. Men jeg sa ja etter hvert, og jeg måtte ha litt betenkningstid. Jeg hadde ikke trengt det, egentlig. Ja. Visste du egentlig hva han ville be deg om, eller var altså, det bare... Ja, altså, jeg spurte jo, jeg traff jo Lasse Rosten og traff Rune Edvardsen etterpå. De utbroderte litt hva de hadde tenkt. De hadde jo snakket sammen på forhånd da jeg kom. Og det var forskjellig. Det var jo å være en slags markedsfører, reise rundt og... Skal de markedsføre Troningsbevis i forhold til partner og sånt. Mm. Og det var redaktør i bladet Troningsbevis. Ja. Og skrive artikler, ta bilder og sånt. Og det var også en personalsjefrolle. Ja, du verden, det var ikke småtteri. Nei, og så etter hvert var jeg litt med og underviste på Bibelskolen som lærer. Og reiste jo med Arild inn- og utland. Og det var jo kanskje det som ga meg mest, altså. Egentlig. Og det å reise med Arild er fantastisk. Ja, for da tenker jeg på det som jeg husker mest av Arild, og han sier for skarene, vet du. Ja. Dette her med skarene som tok imot Jesus, det var helt fantastisk. Ja. Så der har du vært med. Jeg kom til å si at du har vært med i 2 tiår, men det kanskje var litt feil. Men du har i hvert fall vært mye med ham da. Ja, altså jeg har vært i Stavnsdal i alle de her årene på stevn og sånt. Men jeg jobbet i Stavnsdal mellom 1998 til 2006, i 8 år. Mm. Jeg var ganske nær Arild fordi at, jeg var med på mange ture. Jeg organiserte en del turer for han. Ja. Planla de, reiste ut og planla de og sånt, og var med han ut. Og var en sånn høyre hånd, en koffertbærer. Ja, men du hadde jo allerede dette med organisasjon og litt ledelse. Jeg hadde jo så sovet det. Men det å være med han, det å være så nær han. Ja. Jeg bodde sammen med, hadde frokost sammen med, var sammen på dagen. Og jeg var med han på møtene sine og stod og lyttet på han. Arild var en fantastisk forkynner. Og han var så mange ting, vet du. Han var unik, og jeg pleier å si at han var i Champions League. Mm. De andre er i en divisjon nok så mye lenger ned. Ja. Men å sitte og lytte på Arild på predikantseminarene, selvfølgelig også på kveldsmøtene på stadion med tusenvis av mennesker, der han preker evangeliet og drog inn skarene og sånt. Men predikantseminarene, de husker veldig godt for det at Arild ikke bare holdt en preken eller holdt en undervisning. Han overførte noe av sin salvelse og sin visjon. Ja. Så de som satt, de fikk noe mer enn bare ord. Ja, de fikk overført noe av det trykket som lå på han, og noe av det som han kjente og som drev han. Det tror jeg han overførte. Det gjorde at det ble multiplisert. Folket tok imot og gikk videre med. Ja, jeg opplevde det selv, så det var veldig spesielt. Ja. Og kanskje nesten aldri opplevde det siden. Nei, han hadde en egen gave på det. Altså. Ja, hadde han ikke det? Jo, han hadde det. Og det ble overført. Så han, i forkynnelsen og i undervisningen, så, som sagt, ikke bare ord. Han hadde en enorm åpenbaring i Guds ord. Hadde jeg lest Bibelen om igjen. Så han forkynte jo ordet, og han utla ordet. Og han hadde en profetisk åre som gjorde at det ble ikke bare teoretiske ting eller utlegging av hva som helst, men han var i tiden. Han svømte i kulturen, så han var i tiden. Det var profetiske. Det, så han satte dagsorden på mange ting. Mm. Og Troningsbevis i mange perioder var vel en slags sånn korrektiv på mange ting. Altså, folk ringde inn, folk spurte, Arild kom med artikler på en måte, sette ting på plass. Og mange savner nok den slags i dag, altså. Absolutt. Det er noen som kan ha en sånn, det er sant, på en måte profetisk autoritet i nasjonen. Jeg gleder meg til å snakke videre, for du må rett og slett prøve å beskrive litt hva som skjedde med disse skarene med helbredelse, og hvordan de stormet frem til frelse tusenvis av gangen. Ja. Men jeg skal bare ta en liten titt, Harald, innom kålsenteret, og få høre litt med Tom og Svein, hvordan det skal skje
med innsamlingen som vi står midt oppi. Ja, da er vi så kjempeglade for å være her, Thomas Jakobsen. Tenk at du som er med i ledelsen, du sa ja med en gang når vi spurte om å få komme. Og hvorfor synes du det var hyggelig å ha Visjon Norge her? Ja, men det er jo alltid hyggelig. Og det er også det å... Vi er jo i, som brødre og søstre, og så er det så mange forskjellige ting som Gud bruker av mange instrumenter. Og jeg synes det er så viktig for oss alle at vi rekker ut og er åpne. Så vi sammen gjør, altså vi jobber her på sitt vis, og dere jobber der, og så har dere ønsket å komme her, og vi sier velkommen. Ja. Og det er jo også kjempefint. Vi ser jo her begeistringen for Visjon Norge, alle disse mennesker som er her, og det er jo stort. Og det er jo interessant også på Færøyene. Nå har vi jo den fortellen at vi kan snakke norsk, og svensk, og dansk, og færøysk. Og det gjør jo det at dere kommer nevnt også inn i de færøyske hjemmene. Og det er jo en stor misjon, og jeg synes det som jeg legger mest merke til, og som fester seg i mitt sinne, det er det arbeidet som dere gjør når dere rekker ut til Østeuropa og de forskjellige. Det er veldig sterke saker, synes jeg. Ja. Og du vet, det er noe som ligger Visjon Norge veldig på hjertet, dette med Østeuropa, men også, som du sier, å komme inn i ditt tusener av hjem. Så synes du folk skal støtte denne kanalen da? Ja da, absolutt. Og det ser vi at det er jo mange som gjør, og vi bruker å se oss når dere har, hva heter det, når det er sånn, om kvelden så har dere teller opp. Hvor ja, mange, ja, på callcenteret. Yes, på callcenteret, yes. Og det er jo noe man anbefaler til å støtte Guds rikes arbeid, fordi det gavner oss alle. Ja. Da vil vi si Gud velsigne Færøyene, og hjertelig takk for en så koselig invitasjon fra dere. Velkommen. Ja, altså jeg kan rett og slett aldri glemme når jeg var på Færøyene og sa «Hallo, Færøyene, så stas å se dere igjen!» Dit har jeg lyst til å komme tilbake sammen med flere fra Visjon Norge. Men nå, Harald Midland, det var jo veldig gøy å høre et lite kort sammendrag av hvordan du begynte i Saronsdal, først og fremst hvordan du ble frelst. Du jobbet i Saronsdal, reist med Arild. Mm. Og jeg sluttet med å si det at du må beskrive litt av, hva skal du si, den opplevelsen hvis det var... Første korstoget du var på da, hvor du ser liksom skarene bli frelst og folk blir helbredet. Og, altså, har du peiling på noen nøkkel til at dette skal skje? Altså, og Arild hadde selvfølgelig et kall og en salvelse, en utrustning for å nå menneskene. Og han hadde jo en evne til å forklare ting, forkynne ting på en forståelig måte. Mm. Så var han veldig folkelig, ikke sant? Altså, han var ikke noe sånn ovenfra og ned. Han var veldig godt likt. Ja. Og han var en venn. Han møtte hjertene på folk. Ja. Så det er klart, et av de første kampanjene jeg var på, det var vel sikkert i Malawi i Afrika. Mm. Første besøket til Afrika. Fantastisk. Etter det så Afrika er jo bare... Afrika er mitt hjerte. Så ja. Jeg pleier å si til afrikanerne at jeg er 50% afrikaner. Tenk på det. Og hvis du skrubber vekk... Skinne, du er mørk og jeg er lys. Ja. De ligger innvendig, som er 50%. Og de ligger veldig godt. Ja, så må Nei, så det, jeg fikk et sammen med han i Afrika, Malawi. Mm. Nei, det som jo er klart, at han forkynte det enkle evangelium. Mm. Men det er jo kraftfullt. Evangeliet er Guds kraft. Det er det, vet du. Så når du forkynner kjernen i evangeliet, han malte det ut, han beskrev det, Jesus korsfestet. Ja. Død i oppstanden, lever han i dag, og enkle evangeliet, så kom skarene. Mm. De var ikke sånn at de måtte liksom mase folk fram. De løper, vet du. De springer fram, så røykskyen bare står, støvskyen bare står. Det har jeg jo selv opplevd også i senere år etter sluttet. Ja, for du har jo fortsatt, og du har reist i 40 nasjoner. Ja, som sagt, Arild var i Champions League, men vi prøver jo etterliggende, hadde på å si. Jeg gjorde det samme som han gjorde, men i mindre målestokk. Mm. Jeg holder predikantseminar, konferanser på dagtid, underviser pastorer og ledere. Og det er fantastisk interessant, for det har lært deg av Arild at du investerer i det lokale, altså de lokale kristne. Du investerer ved å undervise dem, inspirere dem. Ja. Mine predikantseminarer, det er misjon fra ene til annen. Mm. Det er de fem misjonsbefalingene. Matteus, Markus, Lukas, Johannes, Apostlenes gjerninger 1-8. Mm. Det er misjonsbefalingene, det er endetid, det er Guds visjon, ja, og sånne ting.
Og det gjør at mange tar imot det, og mange opplever det, og går videre med det. Altså. Mm. Men det er klart, på kvelden med de store kampanjemøtene, der du kan være med og forkynne evangeliet til folk, så har jeg hørt det før. Og bare at du står der og ser inn i ansiktene på folk som kommer for første gang litt sånn forvirret, hva er det her for noe? Ja. Og så opplever du at du får en kraft over deg, du får det vi kaller en salvelse, du får en utrustning, og så kan du preke evangeliet og sikte deg inn, altså, og bare maler Kristus for dem, og folk blir møtt av Gud, altså, og vi ser jo tegnet ondt da. Guds. Altså, jeg har reist i hvert fall 25 år i snart 40 land. Jeg tror ikke at jeg har vært på en eneste kampanje uten å sitte minst ett mirakel, eller opplevd ett mirakel, tegn og under. Så det står jo det, at når man går ut, så skal Herren virke med og stadfeste ordet ved de medfølgende tegn og under. Og det gjør han. Ja. Jesus svikter aldri. Han er alltid. Gjør han det i Norge også da, når du reiser i Norge? Vet du, altså, jeg tror det ligger nok i kanskje en reservasjon i Norge mange ganger. Altså, det er, at du føler ikke den samme friheten, du føler ikke det, at det er så naturlig. Men jeg har begynt mer og mer og liksom tør å gjøre det, holdt det på seg. Og jeg har opplevd flotte ting i Norge. Fantastiske ting. Men kan du nevne et under, et mirakel som du spesielt tenker på da, fra dine reiser? Jeg har jo flere, og kanskje noen har hørt noen av mine mirakler holdt det på. Jeg har ikke hørt noe. Men jeg kan ta et fra India da. Jeg snakket akkurat med han inderen som er her, han Steven. Ja. Rett opp for vi snakket om, jeg har vært i India 11 ganger på kampanjen. Oi, ja. Og reist i flere stater i India, og inderen er veldig åpne for det overnaturlige. Veldig åpne for mirakler. Jeg hadde, det bare et eksempel da, faktisk ganske mange, men det er oppsiktsvekkende, såpass oppsiktsvekkende at jeg lurte på om jeg kunne tro det var sant. Mm-hmm. Og det var jo det at jeg var på en kampanje i gang, og hadde møter. Som regel er det fem-seks kvelder med kveldsmøter. Mm-hmm. Mange tusen mennesker var der. Og så en kveld, så etter meg hadde jeg preket evangeliet, gjort frelsesinnbydelse, be for de syke, bryde sykdommens makt, frimodige Jesu navn. Og folk begynner å bli urolige, og begynner å skje ting. Altså, du ser at det er skjedd, Guds kraft har vært til stede i folkemengden. Og så spør vi dem, kan du komme frem? Ja. Du vet at du har blitt helbredet og gi et vittnesbyrd. Ja. Og da kommer de frem. Mange ganger, ja, det kommer ganske mange ganger, hvis det er virkelig åpent og Guds kraft går ut. Så kommer en mor, bærende på et lite barn. Og hun går og snakker med min tolk, og han var pastor i en menighet. Og flere var på plattformen der, hun står der og snakker, og jeg lurer på hva er det som har skjedd, siden de går og holder på denne barnet, dine jenter. Og så spør jeg tolken, hva er det som har skjedd med henne? For jeg trodde det var mor som hadde opplevd et eller annet. Nei, sa han, det er barnet. Så sier jeg, men hva er det som har skjedd med barnet? Jo, barna hadde det som de kaller for et vannhode. Vannhove, som jeg sier på min dialekt. Hydrocephalus på fint. Et vannhode, det vet du som er. Ja. Et stort. Og mor kommer med henne bærende til kampanjen. Og når vi ber i Jesu navn, bryter sykdommens makt og ber Gud og skal åpenbare sin kraft og herlighet. Plutselig, forteller de, så begynner dette her barnehodet å bli normalt. Sier du det? Ja. Og jeg sier det at jeg blir litt skeptisk. Det er de som tenker, går det virkelig an? Altså, har det virkelig skjedd? Så jeg spurte tolken, kan jeg gå hjem til Norge og fortelle dette her? Så sa han, ja, det kan du. Ja, hvordan kan jeg være sikker på dette her? Jo, det kan jeg si deg. Jeg er pastor for henne. Hun er en kristen, hun går i min forsamling. Jeg har kjent den familien i mange år. Jeg har sett det barnet, de har hatt henne med i kirken i mange ganger. Så jeg vet at dette er sant. Så stort. Så da kan jeg si det. At det skjedde Guds ånd. Jeg så det jo ikke bokstavlig. Jeg bare så henne som var flotte lille jenter, indiske jenter. Men de sa det. Jeg har en fantastisk historie som jeg har sagt flere ganger fra Benin i Vest-Afrika. Det er noe av det mest oppsiktsvekkende, det også. Ja, fortell. Og det var jeg på en kampanje i den byen som var utskipningshavnen for slavene som ble hentet ut og skipet ut fra Vest-Afrika. Benin er senter for voodoo, heksekraft, forferdelig plass, egentlig. Og det har jeg hatt 7 kampanjer
og kjenner en god kamerat der nede. Vi har vært rundt i Benin og preke evangeliet. Ja. Nei, jeg var i gang, og det er jo noe av det mektigste jeg har også opplevd, og det var det at jeg preker evangeliet på stadion, en stor stadion, og over en uke. Og det skjedde mye positivt under kampanjen, men det som jeg nå skal fortelle seg etter kampanjen, eller de fikk rei på det etter kampanjen. Og det var det at for det første så var det mye heksedoktor og greier i området der. Og det er en lang historie, så jeg må bare ta kort ned. Og der var det etter kampanjen så kom 40 heksedoktorer. Oh. Til de som hadde organisert kampanjen. For jeg sa til han Claude, som han heter, jeg ville gjerne sett det her, jeg truffet det. Jeg var ikke rett for det. Jeg visste det er han som bor i meg, er sterkere og større. Så. Men han sa, nei, du kan ikke treffe dem. Men etter kampanjen kommer 40 stykk. Wow. Og så sier de der, vi sto i mørket og lyttet, og den hvite mannen var her. Mm. Og vi kjente i våre hjerter at det han forkynte, det han preket, hvordan ord de brukte, de gikk inn i våre hjerter og overbeviste oss. Mm. Vi ble overbeviste om at det han forkynner, den er Jesus. Han er den største. Så de kom og ga sitt liv til Jesus, og bøyde kne 40 stykker der. Vi ba til frelse med dem. Så det var det eneste ord om det. Det andre var at det som jeg ikke visste om, det var at det var en militærleir utenfor området. Mm. Det var stadion, det var på kvelden med bare lyskaster og sånn. Så jeg så ikke den militærleiren. Men i den militærleiren, der ligger der en gutt som var mentalt forstørret. Han var lam, og han var hjerneskadet. Og han ligger i sin seng. Han var sønn til den øverste offiseren i den militærleiren. Og der ligger han. Og alle kjente jo han, men han kunne ikke komme ut. Han ligger der og hører på, kveld etter kveld, hører musikken, hører talen, og han lytter når vi ber for de syke. Og så en kveld, når han lytter, så tar han seg i hånden og legger på kroppen sin. Mens vi ber i Jesu navn, så kommer Guds kraft over denne gutten. Mm. Og han blir helbredet, totalt helbredet. Han blir fysisk helbredet og psykisk helbredet. Mm. Og han står på sin seng, han går ut på området ut forbi, og der går soldaterne rundt om. Og de ser plutselig, så kommer sønnen til offiseren ut, de blir sjokkert. Og det ender med at de bøyer sine kne og gir sitt liv til Jesus. De skjønner det, den gutten der han kommer her, og er et bevis på at Jesus lever, og at Guds kraft er i funksjon. Fantastisk. Så de gir sitt liv til Jesus hele gjengen, og far ble pastor for en menighet som ble opprettet i militærleien. Du verden. Det er ganske sterke saker. Så, og det er masse. Men hva tenker du da, Harald? Det blir jo veldig kontrast, sånn som jeg hører det. Så det er bare helt utrolig. Altså, kan jeg hoppe rett inn til vår situasjon i Norge? Ja. Hva trenger vi? Hva vil du si til de tusenvis av seere i kveld, som lengter etter den tiden som var, og de synes det er stort det du sier, og så tenker jeg, er det noen nøkler for meg? Jeg tror jeg har ikke noe svar på det sånn sett, men jeg hadde noen herlige møter i Oslo for to uker siden hos Frank Søgaard. Ja, det så jeg på. Og der fikk jeg et par tilbakemeldinger som jeg synes var veldig spesielle. Ja, hva var det? Ja, den ene var det at det kom en mann til meg og sier det, som er veldig kjent, og jeg kan ikke bruke navnet hans, men han sier til meg, det vet du, det du har forkynt, det var sånn de forkynte i 1980-årene, for 40 år siden. Mm. Da hørte vi sånn forkynnelse. Og den slags forkynnelse er det vi trenger tilbake. Ja. Det var en ting. Så kom det en dame som var godt voksen, for å si det sånt. Og hun sa det, jeg følte meg som 20 år gammel tilbake i Oslo. Vi satt i vekkelsesmøter. Dette her er det vi trenger. Ja. Jeg vet ikke helt sikkert, men vi må i hvert fall forkynne evangeliet. Vi må forkynne evangeliet. Ja, og for det er evangeliet som er Guds kraft. Og Jesus, vi må løfte opp Jesus og den hellige ånd. Den hellige ånd, som Reinhard Bonke sa, den hellige ånd venter ved korset. Mm. Og han stadfester det ordet som blir forkynt om korset. Mm. Det er det som er hans oppgave. Han herliggjør Jesus. Ja. Og da må vi, vår forkynnelse, også være med. Og den hellige ånd kan komme av, det ordet vi forkynner kan bli sanksjonert av den hellige ånd. Og det kan bli bekreftet. Så jeg tror vi trenger å være litt mer fremodige. Det gjør vi. Men selvfølgelig å finne måten å gjøre det på. Men jeg tror vi kan bli inspirert av å høre på deg også i kveld. Vi skal ta en liten prat, og så synes jeg om det som skjer i Israel nå på den siste sekvensen vi to skal ha sammen. Men aller først så tar vi en liten tur på kallsenteret, for det ringer i bjella. Hva skjer da, Svein og Tom? Fantastisk musikk.
Du er hellig, du er verdig. Og det er det altså Jesus Kristus som er. Harald Mydland, det var fantastisk å snakke om deg, om dine opplevelser og dine korstog, og din tro på vekkelse både i Norge og i verden. Ja. Skal vi ikke ta en ørliten prat om Israel, Harald? Mm. Det som skjer nå, Jesu gjenkomst, det er alt for lite på få minutter, men ja. Hva vil du si om situasjonen nå i Israel? Nei, den umiddelbare kortversjonen er jo dette her med det som har skjedd der nede på de siste, for to uker siden, den helgen, det er jo så horribelt, det er jo så fryktelig at Israel skal oppleve det en gang til. Det er jo holocaust på nytt. Mm. Og jeg har en del venner både på jødisk og arabisk side der nede. Og jeg har jo sett videoklipp og har sett en del bilder, og det kan ikke beskrives, det som har skjedd. Mm. Så det er jo trist at vi er der. Det som jeg vil lite snakke om, synes jeg nok kanskje, det er jo at det er en klar åndelig dimensjon i dette. Mm-hmm. Det finnes en fiende som har til Israel, og som klarer å innprente hatske tanker i Hamas spesielt, også, som jo er terrorister, rett og slett. Den vanlige araber, der er det mye kjekke folk. Mm-hmm. Jeg kjenner veldig mange kjekke folk der. Jeg har hatt to predikantseminarer, for eksempel med arabiske kristne i Betlehem. De kom fra 10 forskjellige menigheter i Israel. Og jeg vet at den vanlige araber, den ønsker fred, og den ønsker... Og også det at i Israel, innenfor de lovlige israelske grensene per dag, bor det jo mellom 1 og 2 millioner araber i fredelig sameksistens. Mm. Og det høres nesten ikke ut som at de skulle bo en eneste araber innenfor, men det bor mellom 1 og 2 millioner. Mm. Og så har du disse ytterliggående, Hezbollah og Hamas og disse her, som utlegger sånn som de gjør. Men jeg tenker også at det er en ordentlig dimensjon ved at det er en fiende som presser på og vet hva som kommer til å skje. Israel har en spesiell plass i endetiden, helt klart. Nettopp. Så jeg kan jobbe også en del med, prøvd de siste årene, å bygge nettverk blant messianske jøder og blant arabere, kristne arabere. Mm. Så vi må jobbe jo sammen. Som sa, for evangeliet i Israel. For det er at jødene trenger å høre evangeliet oppi alt. Det er mye profeter, og det er masse ting som blir snakket om politisk og sånn. Ja. Men den åndelige dimensjonen, den messianske bevegelsen, Jesus vil åpenbare seg for dem. Og det er det som også trengs nå i dag. Jeg håper det at dette kan føre dem nærmere Jesus. Mm. Og rope til han om frelse. For det er bare han som kan frelse, også jødene. Det er sant, og det er bare han som kan frelse oss alle, enten det er jøde eller greker. Ja, det er det. Trelle fri, som det står. Ja, ja. Jeg har så lyst til at du, mot slutten av din sendetid, Harald, kan ikke du snakke til våre gjester om hvordan man rett og slett klarer å ta imot Jesus? Mm. Det kan være fremmed for mange. Mange ønsker at de kunne bli en kristen, som du sier. Ja. Kan du kort fortelle veien til det, og så be en frelsesbønn? Ja, Jesus sier jo, jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg. Det er mange nordmenn som tror på Gud. Men det å tro på Gud, det fører ingen til en evighet med Gud. Uten at de må ta imot Jesus. Mm. For Jesus er veien. Jesus ble sendt fra Gud for å være den utstrekte han. Mm. Og du kommer ikke, det er ikke noen sånn direkte vei. Men Jesus er veien. Mm. Og derfor kan du se at alle de som... Mange mennesker som er sympatiske for den kristne tro og menighetsliv, kirkeliv og mye sånt, er positive innstilte. Men de trenger å høre Jesus, om Jesus og ta imot Jesus. Og hvordan tar man imot Jesus? Det man gjør, det er å ta imot ved å åpne sitt hjerte og si Jesus, kom inn i mitt hjerte og bli min personlige frelser. Ja, skal du ikke rett og slett lede mennesker inn i en såkalt frelsesbønn? Jo, så kan jeg be godt, etter deg sammen med de der ute. Ja. Ja. Du som sitter der ute og er positiv til kristendommen, du har hørt mye forkynnelse, du har hørt om Bibelen selvfølgelig, og du har kanskje barn eller barnebarn som går i kristne sammenheng på søndagsskole, eller er med i kristne sammenheng. Det som er viktig for alle oss, det er å ta imot Jesus. Fordi at Johannes evangelium sier det sånn, alle de som tok imot han. Og det å ta imot Jesus, det er så enkelt at du anerkjenner det han har gjort for deg på korset. Du tror med ditt hjerte, da Jesus døde på korset, så døde han for deg. Og så sier Bibelen også at du skal bekjenne det med din munn. Tro i hjertet, bekjenn med din munn. Si
Jesus, kom inn i mitt hjerte, og jeg gjør deg til min frelser. Jesus, det kan vi gjøre nå. Ja, det kan be i bønn nå. Du tar det i handen og legger på hjertet ditt, og så kan du be etter meg. Jesus, Jesus, jeg åpner mitt hjerte. Jeg åpner mitt hjerte. Og jeg tar imot deg som min personlige frelser. Og jeg tar imot deg som min personlige frelser. Takk for at du døde på korset for meg. Takk for at du døde på korset for meg. Takk for at du tok min synd. Takk at du tok min synd. Takk for det at jeg er verdig til å bli ditt barn. Takk at jeg er verdig til å bli ditt barn. På grunn av det som du har gjort for meg. På det som du har gjort. Jeg er ikke verdig i meg selv. Jeg er ikke verdig i meg selv. Men du gjør meg verdig. Men du gjør meg verdig. For du tok all min synd på deg. Du tok all min synd på deg. Og jeg åpner mitt hjerte nå og tar imot deg. Og jeg åpner mitt hjerte og tar imot deg. Jeg vender om ifra det livet som jeg har levd. Jeg vender om ifra det livet jeg har levd. Og ifra i kveld. Og fra i kveld. Så skal jeg tro på deg. Skal jeg tro på deg. Jeg skal vandre med deg. Jeg skal vandre med deg. Og jeg skal aldri slippe deg. Og jeg skal aldri slippe deg. Jeg vet at du skal føre meg inn til det evige livet. Og jeg vet at du skal føre meg inn til det evige livet. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Og frelsen som du har gitt meg. Og frelsen som du har gitt nå meg. Nå er jeg ditt barn. Nå er jeg ditt barn. Nå er du min far. Nå er du min far. Og jeg er ditt barn. Og jeg er ditt barn. Vi skal være sammen for evig. Og vi skal være sammen for evig. Amen. Amen. Og da skal du få lov til, Harald, å avslutte med det ordet som sier, og alle dem som tok imot ham, dem fikk retten til å bli Guds barn. Det er den viktigste menneskeretten vi har. Det er retten til å bli Guds barn, og det kan du gjøre ved å ta imot Jesus. Si, kom, og jeg blir din. Så enkelt er det egentlig. Ja. Harald Midland, tusen takk for en veldig fin samtale med deg. Ja. Og Gud velsigne deg arbeidet videre. Vi skal ta en svipptur innom Tom og Svein før vi får den neste gjesten, Jan Benjamin Rødner. Han er nestleder i MIF sitt hovedstyre. Så bare glede deg. Fred Jorstad, det var kjempekoselig å treffe deg her på Visjon Gjestegård. Og du skal være med å spille i kveld. Det jeg lurer på, det er hva du synes er så bra om Visjon Norge. Ja, hva er det som er så bra med Visjon Norge? Det er at de når ut til hele det norske folk med det gode budskapet da, om at Jesus har gjort alt ferdig, og at det er bare gratis å ta imot Guds frelse og nåde. Så det synes jeg er flott at Visjon Norge er en kanal. Og så er det mye bra sang og musikk her. Og så synes jeg det er fint å få lov til å være med og spille selv også. Så alle tider. Du vet det er mange som ser på Visjon Norge, men som slett ikke er givere enda. Synes du denne kanalen er verdt å støtte? Ja, jeg synes jo det. Så de som har anledning, så synes jeg det er fint å være med og støtte kanalen. Ja, der hørte du det. Det var en dame som sa at det er vel verdt å støtte denne kanalen. Og det er klart det at, som dere mange vet, så er denne kanalen tuftet på fire søyler. Vi bringer evangeliet ut om frelse, helbredelse, vi driver misjon, og så har vi en fjerde søyle som betyr utrolig mye for oss. Det er å støtte jødene og de israelske folk. Og jeg minner igjen om det jeg ofte pleier å si. Det var en jøde som gav sitt liv for deg og meg på korset. Det var en jøde som reiste til himmelen, og det er en jøde som kommer tilbake, jøden Jesus Kristus. Derfor så ærer vi det jødiske folk og Israel, og i den forbindelse så er det en ære for meg å hilse vår siste gjest i kveld, nei, nest siste kveld, gjest i kveld, Jan Benjamin Rødner, så hjertelig velkommen. Tusen takk. Jeg har ikke sett deg før, men jeg vet da at du er nestleder i hovedstyret i MIF. Ja. Og for våre seere, MIF betyr med Israel for fred, og det tror jeg vi må starte med, at du sier litt om hva er egentlig med Israel for fred? Ja, det er jo da en organisasjon som er religiøst nøytral. Ja. Vi omfavner alle som kan støtte Israel, uansett kristne, jøder, muslimer, veldig gjerne. Ja. Spiller ingen rolle hvor de kommer fra, religiøst. Og vi er nøytrale også når det gjelder partipolitikk. Mm. Vi støtter ikke noe spesielt parti i Norge, vi støtter ikke noe spesielt parti i Israel. Dette begrepet med Israel for fred, kanskje si litt grann om hva det betyr. Begynnelsen var den gang man hadde bøttens. Ja. Og vi hadde en bøtten fra Sverige, der sto det «Med Israel for fred i Mellanøsteren». Å, ja.
Og så fant vi ut at i Mellanøsteren det er helt unødvendig. Men Israel får fred. For den jødiske tanken er at når det blir fred for Israel, da blir det også fred for alle andre. Fantastisk. Så det ligger under, som kan si med fint ord, filosofisk bunnplanke i det arbeidet med Israel for fred driver med. Vi har 11 000 medlemmer, snart 12, fordelt på noen og 20 avdelinger i Norge med sine lokale styrer. Israel, med Israel for fred er ikke noe alternativ til ditt religiøse ståsted. Du er i den menigheten du er, men hvis du har lyst til å støtte det politiske arbeidet, og det er veldig viktig, få frem sannheten om hva som skjer, ikke minst i disse dager, så kan man gjerne være medlem hos oss også. Ja. Det er viktig at vi er mange. Ja, det forstår jeg. Så det må vi henstille alle våre seere nå i kveld til å ta et medlemskap i MIF, som vi kaller det. Gjerne det. Mm. Og det er mif.no. Det var enkelt. Mif.no. Og så gir vi ut bøker, og vi har våre nettsider og sånt. Ja, for det skulle jeg spørre om. Hvordan arbeider dere? Ja, vi gir ut bøker blant annet. Jeg har tatt med meg bare tre av dem, fordi jeg synes de beskriver noe viktig. Ja. Nemlig utviklingen. Du kan holde det opp mot deg, så de ser det. Sånn, ja. Nå skal jeg se. Voldtektene av i Palestina. Som er om, dette er i for seg en gammel bok, men den beskriver hvordan britene sviktet jødene under sitt mandat. Ja. Så er det en bok som vi har kalt Fordrivelsen, og den dreier seg om hvordan jødene opp til 3000 år i de forskjellige arabiske landene ble kastet ut nærmest over natten da Israel ble opprettet. Og de kom jo til Israel. Ja. Og i dag utgjør deres efterkommere mer enn halvparten av den israelske befolkningen. Ja, kan kanskje være greit å ha med seg når man snakker om flyktninger. Absolutt. De ble jo da ikke satt i leire og holdt som gisler for resten av verden. Og så den siste. Det er det falske bildet av Israel som tar opp det som er et kjempeproblem for Israel i opinionen i Norge. Mm. Nemlig at det er så lite vennlig overfor for å se den israelske narrativet. Ja. Man henger seg på det arabiske, det palestinske narrativet. Mm. Og du har et veldig godt eksempel på det. Akkurat i går, hvor det var denne rakettnedslaget, eller hva det var, på et sykehus i Gaza. Og hvor Hamas var veldig raskt ute og sa at dette er Israels skyld, og det er 500 døde. Mm. Det, at man overhovedet kan gjengi noe fra Hamas uten å stille et eneste spørsmål, det er jo aldeles ufattelig. Ja. Det er jo en organisasjon som ikke bryr seg noen ting om hva som er sant. Det er propaganda, og nå viser det seg da at denne raketten, den var en feilskutt rakett fra islamsk jihad. Mm. Og den var ment å drepe, men ikke på et sykehus i Gaza. Nei. Det var i Israel, og så gikk det altså feil. Og jeg synes det er fryktelig for dem som da er blitt skadet av det. Nå er det nok heldigvis ikke på langt nær så ille som det Hamas har forsøkt å påstå. Får vi se hva undersøkelsene nå viser i dagene fremover. Ja. Men det viser noe om hvor vanskelig det kan være å nå frem. Fordi at med en gang så var det jo store oppslag rundt omkring i verden om at nå har Israel bombet sykehus. Vi kjenner det jo igjen fra før. Ja, og jeg synes det er noe den må inderlig ondsinnet ved det. Mm. Fordi hvordan kan man tro at den israelske militærledelsen bevisst vil gå inn for å bombe et sykehus? Mm. Det har jeg problemer med å se. Mm. Men det tror man altså, man later som man ikke forstår at det kan vanskelig være sant. Ja. Mens det godt kunne vært sant om Hamas, dessverre. Helt sant. Ja. Hvis du skal si hva den grunnleggende årsaken til konflikten som vi ser i dag, hva er den grunnleggende årsaken? Ja, det blir det ofte spurt om. Ja. Og de som svarer på det er veldig ofte historieløse. Mm. Man greier ikke tenke
mer enn noen få år tilbake. Er vi heldige, så greier de å tenke tilbake til 1948. Mm. Men det grunnleggende er jo at det, vi snakker om en del av verden hvor de omkringliggende ikke ønsker en jødisk stat overhovedet. Mm. Det er det grunnleggende problemet. Ja. Og hvis man da snakker om okkupasjon, i den grad det er det, det er et fint spørsmål, eller man snakker om hvor vanskelige forhold palestinerne har det, mm. så er det ikke det det dreier seg om. Nei. Det dreier seg overhovedet ikke om det. PLO, da det ble startet, så hadde de sine vedtekter, det var i 1964, hadde de sine vedtekter at de skal ikke bedrive frigjøring av Vestbredden og Gaza. Det var ikke deres oppgave. Nei. De skulle frigjøre, i deres språkbruk, da. Det vil si tilintetgjøre Israel som en jødestat. Det var deres oppgave. Så kom jo 1967, og dermed så endret de formålet. Mm. Men det var deres utgangspunkt. Hamas likeledes, og de sier jo begge veldig klart, det må være, det skal frigjøres ved krig. Ja. Og de har alle disse antisemittiske konspirasjonsteoriene som de kjører frem. Og så er det forbundet med religion. Mm, nettopp. De begrunnet religiøst. Ja. Og da blir det en ganske farlig mix. Mm. Men ønsker PA og Abbas fred i Israel? Hvis man med det tenker en jødisk stat ved siden av en arabisk, så er det ikke et øyeblikk i tvil om at det gjør han ikke. Det gjør det ikke. Nei. Og så sier man, ja, men PA, PLO under Arafat, de gikk inn for fred med Israel. Mm. Og det kunne høres sånn ut for vestlige ører. Mm. Det er nettopp det. Men det var, da disse avtalene ble inngått i sin tid, så var det én forutsetning, ett premiss, som var veldig viktig, nemlig at PLO skulle endre sine vedtekter. Mm. I vedtektene står det jo at Israel er alt mulig ondt som du kan tenke deg. Det er masser av ting omkring hvor forferdelige jøder er. Mm. Det er at kampen må føres med krig. Det er ikke tale om at man kan få en forhandlet løsning, og så videre. Mm. Det er den ene paragrafen etter den andre av den typen i PLOs charter. Og så skriver og så underlegner de på at det skal endres. Det var noe av det første som skulle skje etter at Oslo-avtalene var undertegnet. Nettopp. Og det er helt sentralt. Mm. Fordi at uten det, så får man ikke noen aksept av en jødisk stat. Nei. Og da faller egentlig hele grunnlaget for det man tenker seg med Oslo-avtalen. Mm. Og så har det skjedd at ingenting har skjedd. Mm. Nettopp. Og så driver vi i Vesten, det er at akademikere forsøker så godt de kan å bortforklare dette. Ja. Og sier at ja, men de har jo undertegn på, og så videre. Men da forstår man ikke hvilken del av verden vi befinner oss i. Det gjør man ikke. Det er helt riktig. Og så må vi skille. Hva sier de til sine egne? Mm. Og hva sier de til oss? Mm. Og det de sier til oss, og vi vil fred, og Israel nekter å komme til forhandlingsbordet, og så videre. Men sannheten jo er at det er Abbas som nekter å komme til forhandlingsbordet. Mm. Ja, for det var egentlig mitt neste spørsmål. Har Israel vært villig til å komme til, eller inngå en fredsavtale? Ja, det har de jo faktisk ikke bare vært villige til, men de har gjort det. Mm. Det var bare det at det var ingen som ville på den andre siden. Det var nettopp det. En ting er, og nå snakker vi ikke lenger om Oslo-avtalene. Nei da. Vi snakker om litt mer moderne tid. Det har jo vært forslag på fredsavtaler helt tilbake til 30-tallet. Mm. 1930-tallet. Men hvis vi tar den som kanskje er mest kjent, den er fra 2000. Ble fremforhandlet i Camp David. Ja. Og der ble det jo, fikk jo Arafat omtrent alt han ba om. Mm. Men så hadde han et par vilkår som han ikke fikk. Og et av dem var at det skulle være fri innflytting av palestina-arabere til Israel. Akkurat. Det vet vi at det er slutten på Israel som en jødisk stat. Så det var bare ikke tale om. Og det andre var, og det har man kanskje ikke lagt så mye merke til, det var et krav om at det ikke skulle være noen endelig fredsavtale. Ja, tenk på det. Det er viktig å ha med seg. Ja. Det skulle ikke være noen endelig fredsavtale. Og dermed så dro han hjem fra Camp David uten å undertegne. Om det var det, jeg husker ikke om det var den kuwaitiske eller saudi-arabiske utenriksministeren. Det var en av disse som sa at hvis Arafat ikke undertegner på dette, så er det ikke bare et feiltak, det er en forbrytelse. Ja.
Og Bill Clinton var jo veldig sint, for å si det veldig forsiktig, over at han ble lurt på den måten som han ble. Rød Larsen omtalte jo senere Arafat som en løgner. Han gjorde det. Patologisk. Ja, det har han gjort. Så det var en avtale hvor Israel ga... Jerusalem skulle være felles hovedstad, til og med. Tenk på det. Ja, så det var... Da sa Arafat nei. 8 år senere, i 2008... var det Abbas som sa nei. Igjen var det en fremforhandlet fredsavtale. Igjen ga Israel ikke bare det de hadde gjort 8 år tidligere, men enda mer. Men Abbas undertegnet ikke på det. Men er Israel villig til å sette seg til forhandlingsbordet nå? Akkurat nå? Altså, ikke akkurat nå, men er de i bunn og grunn villig til det? Det er nesten ingen som kan svare på det akkurat nå. Det var kanskje et feil tidspunkt å spørre. Ting må få lov å roe seg. Ja. Nå er det dype sår som må leges, både fysisk og mentalt. Det vil ta tid. Ja. Men prinsipielt, ja, absolutt. Mm. Noe av det forferdelige som har skjedd gjennom at man stadig ser at Israel har gitt mye, selv om det... Man ikke forstår det i Norge så godt. Men Israel har faktisk gitt mye, og efter hvert som har gitt, for eksempel trakk seg ut av Gaza. 100% i 2005. Tenk på det. Trakk seg ut av Libanon. Ja. 100% noen år tidligere. Og så tenker vi i Vesten, tankegangen i Vesten er sånn, nå gir du noe, da gir jeg noe. Ja. Nå gir du noe, da gir jeg noe. Det er tankegangen her. Og stort sett så stemmer det. I Midtøsten er det slett ikke sånn. Nå gir du noe, da er jeg sterk. Da viser det seg at det jeg holder på med, det er riktig politikk. Da må jeg bare kjøre på med mer av det. Så hvis jeg har drevet med terror, må jeg fortsette med mer terror. Grusomt. Ja, og det er en måte å forholde seg til fienden som vi ikke forstår. Nei, det gjør vi ikke. I Norge. Nei. Og det er slik at når nå da utenriksdepartementene og statsledere rundt omkring sier at nå må Israel være litt forsiktige, så Israel kommer uansett til å forsøke å være så forsiktig de bare kan. De behøver ikke en slik oppfordring. Nei. Men når Hamas og Hezbollah og disse hører det fra de vestlige ledere, da forstår de at da leser de det som at deres politikk fungerer. Ja. Da må vi ha mer av det samme. Og at man ikke forstår det i den vestlige verden, at den måten man driver med diplomati mellom Norge og Sverige, er ikke akkurat sånn det foregår der nede. Nei. Og dermed så, selv om jeg forstår jo det er velment, man vil gjerne være humanitær, man vil spare menneskeliv, man vil spare lidelser. Og det står stor ære i det, å stå for det. Men de burde forstå at slike beskjed fra den vestlige verden ned dit fungerer helt motsatt av hva de tror. Og det er noe av det vanskeligste for Israel, at de er nødt til å vise seg knalltøffe hvis de skal ha håp om å få til fred. Men jeg har et spørsmål til deg. Hvorfor er det så mange flyktninger, og hvem er de? Ja. For det er litt interessant. Ja, ikke sant? Nå kan man jo spørre seg, er det så mange flyktninger? Ja. Det er et godt spørsmål. Det er et godt spørsmål. Vi hadde en folketelling i Libanon her for et par år siden. Og på det tidspunktet opplyste FN at det var 500 000 palestinske flyktninger. Folketellingen viste bare 40% av det, 200 000. Det var en folketelling. Og FN opererer fremdeles med 500 000 flyktninger. Husk at dette dreier seg om store penger. Ja. Så hvor mange mennesker som egentlig bor på Gazastripen, det er ikke godt å si. Min tipp er nok at det er mye mindre enn de 2,2 millioner de opererer med. Ja, det er det. Så har du disse som er efterkommere av flyktninger, for ingen av disse her er flyktninger. Neida. De er efterkommere av flyktninger, og det er ingen andre som blir behandlet som om de er flyktninger. Grunnen til at de blir det er jo at de har en spesialgreie med UNRWA, som er FNs spesialorganisasjon, for å ta seg av de palestinske
flyktningene den gangen, og som blitt en del av problemet og ikke løsningen, fordi de sementerer flyktningestatusen. Og så snakker man fryktelig mye om disse flyktningene. Men jeg vil gjerne snakke om noen flyktninger til som ingen snakker om, bare ignorerer. Og det de jødiske flyktningene fra det arabiske landet. Ja, visst. For det flyktet flere jøder fra det arabiske landet til Israel og omverden, enn det flyktet arabere fra det som ble Israel ut til nabostatene. Flere. Og disse som da ble registrert som flyktninger i 1948, omtrent halvparten av dem, hadde svært kort fartstid i Palestina-mandatet. De hadde vært der bare noen få år som arbeidsinnvandrere. Og det kan man se på navnene deres. Ja. Bare se hva de heter. De heter Bagdad og Iraki og, og Egypt og alt mulig sånt. Ja. Forteller noe om hvor de kommer fra. Ja. Og det er, så interessant. Det er faktisk over halvparten av dem som i dag kaller seg palestinere, som en gang fra 1920-tallet og utover kom til Palestina-mandatet. Fordi jødene hadde bygget opp landet og skapte arbeidsmuligheter som de ikke hadde der de kom fra. Nettopp. Du, Rødner, vi skal fortsette. Dette er jo hyre interessant. Og du må tro Visjon Norge er superglad for at du er en så klar basun og redegjør for forholdene slik de faktisk er. Vi skal bare ta en liten snartitt innom Tom og Svein, for vi driver jo tross alt med en innsamling for at vi blant annet kan sette Israel på kartet som vi gjør her i Visjon Norge. Åh, det var fantastisk minne fra NGD Løvehyttefesten. Eddie James sang «You are worthy of it all». Og vi synger om Jesus Kristus, Yeshua Mashiach, så er det riktig. Vi er så glad for at vi her på Visjon Norge kan ære Guds folk og jødene, Israel. Og jeg sitter her med Jan Benjamin Rødner, og det er utrolig interessant. Du øser ut kunnskap. Og det er en stor glede og en hovedsak for oss å ha deg her. Takk. Og vi har jo snakket en del, men nå har jeg et spørsmål som er som så. Hvordan er det, og hvordan har det vært å være minoritet i de arabiske landene? Kan du si litt om det? Ja, det er vanskelig. Ja. Og hva vil det si å være minoritet? Jo, det er at du ikke er muslim. Mm. Noen ganger er det at du er muslim, men du er feil type muslim, men minoritet, det vil si berbere, det vil si kristne, det vil si koptere, og jøder. Og det å være minoritet, det er ikke så lett der. Jeg har problemer med hvordan den norske kirke forholder seg til disse tingene. For der har man kastet seg 100% på det palestinske narrativet, hvor det er Israel som er, som er vanskelig, som skaper de vanskelige forholdene. Da jeg var i Betlehem første gang, det var i, helt på begynnelsen av 1970-tallet, så var det 80% kristne der. Ordføreren, Elias Frey, var kristen, og så videre. I dag, jeg lurer på om det er 8% kristne igjen. Sier du det? De kristne forsvinner, og så sier de som er igjen at det er Israels skyld, det er okkupasjonen. Og det hører norske kirkes representanter som gjenforteller det i Norge. Ja. Men de forstår ikke hvordan det er å være under et slikt regime. Hvis de kristne lederne på Vestbredden skulle begynne å fortelle sannheten, så risikerer de å ikke leve natten igjen. Nettopp. Jeg opplevde dette en gang, det var en konferanse i regi av Svenska kyrkans misjon borte i Sverige, hvor vi var en del, ikke minst fra Libanon, hvor det var kristne og det var muslimer. Og så er det disse kristne sier ting om hvordan de vil være i forhold til sine muslimske naboer i Libanon. Og de nærmest krøp langs med gulvet for å vise hvor lette de skulle være med å gjøre. Og så sier da en representant for muslimene der at ja, når du snakker sånn, da kan vi leve sammen. Åh. Og da hørte alle andre som hørte på dette her, det var nærmest halleluja, og fantastisk, nå har vi fred mellom kristne og muslimer i Libanon. Fantastisk. Det jeg hørte,
Og det de kristne representantene fra Libanon hørte, det var en trussel på livet ditt. Ja. Hvis du snakker annerledes, da overlever du ikke. Og at man ikke greier å høre det. Hva kan det være? Hva kan det være at noen hører og noen hører ikke? Jeg tror det er mangel på kunnskaper, og det er en vilje til å være snill og god og få til det riktige. Men også kan man si, ok, men dette her er jo bare Vestbredden, sånn sett. Da er det nok jødenes skyld. Og da sier jeg som sånn, nei, det er ikke bare Vestbredden. Dette er hele den arabiske verden som er sakte, men sikkert i ferd med å bli tømt for sin kristne befolkning. Mm. Og for jesidiene. Og for kopterne, som blir fratatt levebrødet sitt på finurlig vis. Jeg kan ikke holde hele foredraget om det. Nei. Men det å være minoritet er ikke lett. Og det førte jo til da i 1948 og før det, for så vidt, at jødene rundt omkring fra den arabiske verden fant at nå måtte de pakke snippesken og dra. De ble fratatt sitt arbeid, de ble fratatt sitt statsborgerskap, de ble fratatt sin formue. Hadde ingenting å leve omtrent. Og vi jøder i Vesten måtte betale løsepenger på mange av dem. Det er helt ukjent, men les boken Fordrivelsen. Ja, det var veldig interessant. Så vil man lære mye omkring dette her. Det er bortimot ukjent. Ja. Vi hadde et, for det blir undertrykt. Det er, kunnskap kommer ikke frem. Vi hadde den der, jeg tror det var programmet, serien Skal vi danse? Hvor det var en vakker kvinnelig danser, og der har de noen sånne personlige snutter, hvor de forteller litt om seg selv. Ja, og hun fortalte om seg selv at hun var egentlig berber fra Marokko, og at der var de blitt forfulgt. Man skulle jo, og det var tydelig at det lå mye bak det. Man skulle jo trodde at det ville det bli overskrifter av. Ja. De er jo så ute efter sensasjonsstoff når det gjelder disse som stiller opp og sånt. Fullstendig tauset. Ingen våget å røre det. Så at du får ikke den informasjonen. Og det er klart at det gjør noe med en nasjon som den israelske. At halvparten av jødene der, altså er efterkommere efter flyktninger fra arabiske land. Tenk på det. Og som kjenner til hvordan det kan være å være minoritet. De vil aldri igjen ønske å være en minoritet. Nei. Og det må man ta hensyn til. Gjør man ikke det, så forstår man for det første ikke konflikten. Og for det andre så fratar man muligheten for å få en fredelig løsning. Når den norske kirke sier at ja, det er klart at alle palestinere har rett til å vende tilbake efter 70 år, mer enn det, 75 år, 80 år snart, så sier de samtidig vi ønsker ikke å ha noen fred. Nei. Hvis de forstår hva det betyr. Nettopp. Men når jeg forholder dem det, så bare trekker de på skuldrene og sier ja, da det får bli som det er, det er ikke vår skyld. Vi bare går inn for det vi synes er riktig. Og vi bare gjenforteller det palestinske narrativet, våre kristne venner der nede. Og jeg tror det er mulig, det er billetten de må betale for å få lov å leve videre. Ja. Men jeg synes det er en høy pris. Det er en høy pris, det er trist. Ja, og til og med kopter i Egypt. Egypt, har jo navnet sitt efter kopterne. Men de er jo ferdig med å bli marginalisert i samfunnet. Det har skjedd på flere måter. Blant annet ved at det ble forbudt å drive grisehold. Nå forstår vi godt at i et muslimsk land så er det ikke helt kjekt å drive med grisehold. Men det var noe av hovedvirksomheten til kopterne. Ja, tenkte jeg. Og det ble forbudt gjennom da vi fikk svinepest. Så plutselig så greide de å få det forbudt. Og så, neste var at de ble fratatt muligheten for å drive med søppelinnsamling. Og det var de to viktigste arbeidsområdene til kopterne. Og midt oppi det så vil den koptiske ledelse snakke om hvor fantastisk det er under islam i Egypt. Må ikke tro på noe av det. Det er det de er nødt til å si for å overleve. Det var veldig fint at du klargjorde litt rundt det, for det er det mange som sikkert lurer på.
Sånn avslutningsvis så må jeg spørre deg om du kan si litt om det som skjer i Israel nå. Ja. Kan du ikke bare dele litt fra ditt ståsted? Ja, det er jo en tragedie fra ende til annen. Og fryktelig med alle dem som har dødd og er blitt lemlestet. Alle dem som kommer til å dø. Mm. Og som jeg forsøkte å forklare før, så man kan ikke bare sitte stille og la dette gå forbi. Man kan ikke bare gjøre litt grann og få det til å roe seg nå. Gjør man det, så får man det tifold verre igjen senere. Fordi at det vil ikke bli forstått i den arabiske verden. Da vil det bli tatt som en enorm seier. Mm. Og Hamas vil bli heiet enda mer frem. Mm. Israel har jo... Hamas har jo problemer ikke bare i Gaza. Mange forstår ikke at de er ganske sterke på Vestbredden. Og det som har skjedd siste halve året, tre kvart året, med oppryddingsaksjoner, særlig i omkring Jenin, nord på Vestbredden, det er fordi at der er Hamas kommet inn. Mm. Og det er jo sånn at Abbas nå sitter på det 17. eller 18. året, tror jeg, av sin første fireårsperiode. Det er ingen som... Han holder ikke valg. Nei. Det holdes ikke valg der. Og, fordi at han vet jo at da, hvis det er noenlunde ryddighet i valget, så blir han nå kastet. Ja, selvsagt. Og så kan man lure på, hvorfor reagerer ikke den vestlige verden på at det ikke holdes valg? Man skulle jo ha tatt dette. Ja, hvorfor gjør man ikke det da? De bare konstaterer, nei, det ble ikke noe av det valget. Nei. Og han forsøker å skylle på Israel, hvilket jo er selvfølgelig bare tøp. Og den vestlige verden, jeg er ikke et øyeblikk i tvil, grunnen til at de ikke gjør noe med det er at de forstår at da vil Hamas overta, og det vil i hvert fall ikke den vestlige verden. Så da aksepterer de heller litt mindre demokrati. Det er uansett ikke mye demokrati å snakke om. De du ikke liker blir satt i fengsel, og det gjelder omtrent alle mulige. Så er det alle, den frykten man har, det er mange typer frykt. En er frykt for ens egne, og alle kjenner noen. Ja. På mange måter er Israel et lite land, og vi kjenner det veldig på det her i Norge. Den jødiske menigheten har mange som nå er frykter for slektningers, nære slektningers liv og så videre. Det er en type frykt. Ja. Så har du en annen type frykt som man ikke på noen måte må forminske. Og det er den frykten for hva skal våre gutter og jenter nå gjøre? Ja. Bli nødt til å drepe. Mm. Kanskje drepe uskyldige barn, gamle. Fordi at de blir jo satt frem som skjold. Ja. I den ene krigsforbrytelsen efter den andre fra Hamas. Men de er nødt til å gå inn. De er nødt til å gjøre noe med det. Og hva gjør det med deg efterpå? Jeg har drept mennesker. Mm. Og oppdager i eftertid, og det var en feil der. Eller vi måtte ta ut dem, men samtidig så gikk hele familien med. Og det å skulle ha med seg det senere i livet, hva det gjør med mennesker, det er fryktelig. Fryktelig. Og så er vi, og jeg vil gjerne si det på vegne av både meg selv som jøde, og hva vi som norske jøder føler, og også på vegne av det store grosset av medlemmer av Israel for fred, at vi føler det fryktelig tungt at mennesker dør på den andre siden. Det er grusomt, og gjør det jo enda vanskeligere å kunne tenke seg en fredelig løsning efterhvert. Men vi føler virkelig med de som dør og de som lider nå. Mm. Og så er det to ting som er viktig til slutt for meg å si. Det ene er, plasser ansvaret der du hører hjemme. Ja. Ansvaret er hos Abbas og Arafat, som i mange år har holdt på med undervisning i og skulle at det er flott å offre sitt liv i terroraksjoner, at barn blir misbrukt som skjold, at de blir utdannet i å hate jøder og hate israelere, fra barnehaven av, og oppover, gjennom skoleverket,
oppildner det til hat, og ikke vil akseptere noen normalisering av forholdet med den viktigste naboen, og sabotere rett og slett en mulighet for å få til en fredelig løsning, fordi hele deres befolkning blir indoktrinert til å holde ved like en konflikt og ikke gi seg før Israel er utslettet. Det er så ondsinnet, ja, det er det. At man gjør det på den måten, og på toppen av det så bevilger de jo 3 milliarder kroner hvert bidige år for å betale terrorister og deres familie, og jo flere du har greid å drepe og skade, jo mer penger får du. Det er helt ufattelig, det er vanvittig. Og det skaper jo grunnlaget for det som har kommet nå av alt det hatet du har fra Hamas, men de er slett ikke alene om det. Det er ikke sånn, man må kunne gradbøye dette her med ekstremist. Norske journalister, de gradbøyer det på den måten. Veldig ekstrem, ekstrem, moderat. Det er feil. Det er veldig ekstrem, litt mindre ekstrem, ekstrem. Det er ingen der som ikke er ekstreme. Og det er hyggelig fordi at du får ikke frem noe annet narrativ blant palestinaraberne. Nei. Og dermed så blir muligheten for fred skjøvet stadig vekk lengre frem i tid. Det er det ene. Plasser skylden der du hører hjemme. Og det andre er, nå, det beste man kan gjøre fra oss her hjemme i den vestlige verden, hva er det? Fra FN, sett gislene fri. Ja. Fordi det er så skjelsettende, akkurat det med gislene, i det lille israelske samfunnet. Tenk på det, for å få ut Gilad Shalit, så ble det frigitt over 1000 terrorister fra israelske fengsler. Ja. De kom hjem som helter. Det er en oppfordring til fortsatt terror. Og over 40% av dem har fortsatt sin terrorvirksomhet og har tittals, hvis ikke hundretals av liv på sin samvittighet siden Gilad Shalit ble frigitt i 2011. Det gjør at muligheten for at man tar en fangeutveksling igjen, jeg tror ikke noe på den. Det vil ikke det israelske samfunnet tåle, selv om Netanyahu og hans samlingsregjering jo vil bli utsatt for et veldig kraftig press fra sin egen befolkning for å fri. Men de ser konsekvensen. Ja. Det er bedre å ta 150-200 gisler, at de rett og slett mister livet, enn å få hundretals på hundretals av drap på israelere senere hen. Det er en forferdelig situasjon å være i. Og da er tiden vår slutt. Jan Benjamin Rødner, tusen takk for at du kom og klargjorde tanker som vi alle sitter med, og hjertelig takk for at vi får opplysninger fra mif.no hvis vi går inn der, og kan også kjøpe disse sterke og viktige bøkene som du har med. Takk for at jeg fikk komme. Jeg får bare si shalom. Shalom. Og så til dere der ute, nå får vi snart inn vår neste gjest, Stephen George. Men aller først en liten tur innom Tom og Svein. Ja, det var fantastisk sang og musikk av David og Sara Åstrøm, som ofte har vært her på Syng med. Og de sang nå «Jeg vil ha mykket, mykket mer ut av den strøm som himmelen gir». And welcome, Pastor Stephen George and Margaret George. Thank you. It's so good to be around you. You have been here for a week now. Jeg bare må snakke litt norsk også. Jeg sier det er godt å være sammen med disse skjønne menneskene. De har vært her en ukes tid nå på gjestegården. Had great meetings. Also at singing along, as you call it. Så syng med. I love that. Yesterday. Der var dere i går. Og it was great things happen. Thank og det store ting etter at vi gikk av TV, skjønner du, så var det skikkelig vekkelsesmøte. And Stephen, George and Margaret, they prayed for a lot of people and prophesied into their lives. Og disse her profeterte inn i livene til alle de som kom frem til forbønn. Vi holdt på lenge, lenge etter Syng med. Så det var fantastisk. But in this evening, your heart and my heart, we are in the same, we are agree. Yes.
that we want to serve the people out there. Jeg sier at vårt hjerte er enige om at vi ønsker å betjene mennesker der ute. Det sitter tusenvis av mennesker i hele Skandinavia, thousands of people all over Scandinavia, watching TV right now, som ser på TV akkurat nå, and we will talk to you that are burden in your heart, you that struggle with many things, du som har byrder i hjertet, du som strever, du som enda ikke kjenner Jesus, I talk to you, you don't know Jesus, and you want to receive him as your savior. Du kjenner ikke Jesus, men i kveld ønsker du å ta imot ham som din frelser. So Stephen, can I ask you, if you can give a word to people out there that are so sad and so broken-hearted because of troubles in their life, how can they come to Jesus? Jeg ber han nå fortelle hvordan du som strever av tunge byrder kan komme til Jesus. For det vet du kanskje ikke, men nå skal Stephen George fortelle hvordan du kommer til Jesus. How can the people meet Jesus? The word of God clearly says, call upon me. Bibelen sier tydelig og klart, kall på meg. And I will answer you. Og jeg vil svare deg. And I will show you great and mighty things. Og jeg vil vise deg store og underfulle ting. That you do not know of. Ting som ikke du kjenner. And also it says, in the day of trouble, call upon the Lord. Og også sier skriften, i vanskelige tider skal du be til Herren, og jeg skal utfri deg, og du skal prise meg. So, Jesus is not far. Jesus er ikke langt borte. He is right where you are. Han er akkurat der du er. In the moment of your pain and tears, he's right where you are. I det øyeblikket av tårer og fortvilelse som du er, han er akkurat der. He is no more in one physical body here. Han er ikke lenger i sin fysiske tilstand like her. 2000 years ago. Slik han var 2000 år siden. But now he lives inside of every one of us who call upon his name. Men nå lever han på innsiden av alle som tror på hans navn. And he says, before you call me, I will answer you. Og han sier, før du roper, vil jeg svare deg. And while you are yet asking me, he said, I will give you an answer. Og mens du nå vil spørre meg, så skal jeg svare deg. Jeg skal helbrede dine sår. I will heal your wounds. Jeg skal helbrede dine sår. And that is the key. Og det er nøkkelen. Jesus is right here wherever you are. Det er nøkkelen at Jesus er akkurat der hvor du er. And all we got to do is just call upon his name. Og alt du kan gjøre det er å rope på hans navn. And he is ready to do a miracle for your life. Og han er klar for å gjøre et mirakel i ditt liv. Yes. Ja. That is the key. Det er nøkkelen. So can you perhaps ask the sick people to put their hands on the sick place and you will pray for them. Jeg sier kanskje George kan si at nå kan dere legge hånden på det syke stedet, så skal George be for dere. Will you do that? Yes, of course. There is power when you pray. Det er kraft når du ber. And God has no special people. Gud har ikke noen spesielle folk. So if I can lay hands on you and you will be healed, you can lay hands on yourself. Så hvis jeg kan legge hånd på deg så du blir helbredet, så kan du legge hånd på deg selv. And your hand becomes a point of contact. Og din hånd vil være et kontaktpunkt. So lay your hands on your body. Så legg hånden din på kroppen din. And let us pray. Og la oss be. Let's agree together. La oss være enige. Because there is healing in the name of Jesus. For det er helbredelse i Jesu navn. Heavenly Father, we thank you. Himmelske Far, vi takker deg. We thank you for a miracle. Vi takker deg for et tonight, mirakel. I kveld, all over the Scandinavian nations, over alle de skandinaviske nasjonene, that people are watching, mennesker som ser på, that something will happen, at noe skal skje med dem, as they call upon your name, når de kaller på ditt navn, Herre. I come against every spirit of sickness, jeg kommer imot enhver sykdom, som disease, plage, and every demonic power, og hver demonisk makt, and I bind you, Satan, og jeg binder deg, Satan, and all your evil works, og alt ditt grusomme arbeid, the power of drugs, kraft i narkotika. The power of evil thoughts. Kraften av grusomme tanker. I break it in Jesus' name. Jeg bryter i Jesu navn. Lord God, I thank you. Lord Herre, jeg takker deg. Because you are touching them right now. Fordi du berører dem akkurat nå. And you are right where they are. Du er akkurat der de er. Your word says that you had compassion on them. Ditt ord sier at du har medlidenhet med dem. And you saw them as sheep without a shepherd. Og du så dem som sauer uten hyrde. Now touch them.
Berør dem, and Herre. And cover them in your mighty hands. Dekk dem med dine egne hender. And let the power of your nail-pierced hands touch them. Og la kraften av dine naglegap røre dem. And let them be healed by the blood of Jesus Christ. La de bli helbredet i Jesu navn. We thank you for a miracle. Vi takker deg for et mirakel. In the name of Jesus, we thank you for a miracle. Takker vi deg for et mirakel. Right now. Akkurat nå. Happening right now. Det skjer akkurat nå. Wherever the people are. Hvor som helst mennesker er. I thank you, there's a miracle happening, oh God. Jeg takker deg for det er et mirakel som skjer, Gud. Something that I cannot do or anyone can do. Noe som hverken jeg eller andre kan gjøre. But you are doing it right where they are. Men du gjør det akkurat der de er. In their hospital room. På sykehuset. Or in their room. I rommet. Or wherever they are. Hvor som helst de er. The power of God flows into their body. Guds kraft flyter inn til din kropp. We receive a miracle. Ta imot in Jesus' name. I Jesu navn. In Jesus' name. I Jesu navn. As you are praying, something is happening. Når du ber, så skjer det noe. Some of you feeling like a heat passing through your body. Noen av dere kjenner det som en varme som kommer gjennom kroppen. Some of you feel like a chill, like a cold in your body. Og noen kjenner det som en grøsning og kulde gjennom kroppen. Maybe like an electric shock. Kanskje som en elektrisitet i kroppen. Or a shudder or a shaking. Eller en ristelse i kroppen. Whatever it is. Hva det enn er. Or you might not feel anything. Kanskje ikke du føler noen ting. But when you check yourself, men når du sjekker deg selv, you know that you are healed. Så vet du at du er helbredet. God bless you. Gud velsigne deg. It's already happening right now. Receive it. Akkurat nå. Ta imot. And call upon the Lord and thank him. Kall på hans navn og takk han. And then call the people here at the center. Og bare ring and let them know what God is doing. 3221, because it's happening now. Og si hva som skjer. In Jesus' name. I Jesu navn. Amen. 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 And dear sister Margaret, min kjære søster Margaret, I know that you have a burden, Margaret. Yes, you can take the mic. I know you have a burden for all parents yes. that have non-Christian sons and daughters. Yes. Can you, jeg sier at Margaret, hun har et spesielt hjerte for dere foreldre som har sønner og døtre som enda ikke er kristne. Can you please say some comforting words to these parents praying for the children day and night? Kan du si noen trøstende ord til foreldre som ber for sine barn dag og natt? Yeah, I would just say that don't give up on your children. Jeg vil si, ikke gi opp dine barn. Because your prayers and your tears are very precious to the Lord. Og for dine tårer og dine bønner er så nydelige for Herren. And when you pray every day for them. Og når du ber hver dag for dem, just speak life over them in Jesus' name. Så taler du liv over dem i Jesu navn. Speak the joy of the Lord over them. Tal Herrens glede over dem. Speak the peace of God over them. Tal freden til Gud over dem. And I would just encourage you, don't give up. Og jeg vil oppmuntre deg, ikke gi opp. Because many times we pray and pray and pray. For mange ganger så ber vi og ber vi og ber vi. And we get discouraged. Og så blir vi så skuffet. But I just want to tell you tonight. Jeg skal bare fortelle deg i kveld. That Jesus is by your side. At Jesus er ved din side. And he is answering your prayers. Og han svarer dine bønner. Because his timing is perfect. Fordi denne tiden er det perfekt. And when we do that and when we look unto him. Og når vi gjør det og når vi ser på Jesus. He will answer prayers. Så vil han svare bønner. Because he is a prayer answering God. Amen. Fordi han er en bønnhørende Gud. And he is going to touch your children. Og han skal røre ved dine barn. And they shall come to the Lord. Og de skal komme til Herren. Amen. Amen. Yes. Amen. So you have stayed here in Norway for a while now, a week. Det forteller at de har vært her nå i Norge en ukes tid. And I have seen with my own eyes, og jeg har sett med mine egne øyne yesterday, i går, people were set free and they received a prophecy over their life that was life-changing. Jeg så at salvelsen, profetisk salvelse, kom over de menneskene som ba om forbønn, og det ble en livsforvandlende dag for så mange mennesker. And if people could not come yesterday, but they are here today, and they want a prophetic word over their life, kanskje det sitter noen her på TV som aldri kommer til våre møter, men du ønsker en profetisk hilsen over ditt liv. So what is in your heart now, just right now, a prophetic
word to people out there? We live in a time of darkness, as it says in Isaiah chapter 9. Ja, vi lever i en tid av mørke, som det står i Esaias. With everything that is happening in the Middle East and Israel right now. Det som skjer i Midtøsten og Israel akkurat nå. Hearts are in pain. Hjertene er i smerte. And we have every right to have that pain in our life. Og vi har rett til å ha den smerten i livet vårt. But don't let it destroy your joy before the Lord. Men ikke la den ødelegge gleden i Herren. That is so important. Det er så viktig. Because if you allow that spirit to depress you, for hvis du lar den ånden deprimere deg, first it will oppress you, then it will depress you. Først så vil den bare opprøre deg, og så vil den deprimere deg. And then it will try to take over. Og så vil den ta over deg. So learn to take authority. Så lær deg å ta autoritet. Every mother grieves for her child. Hver mor gråter for sitt barn. Every father will grieve for the child. Hver far vil sørge for sitt barn. But don't let it destroy your ability to pray and thank God for a miracle. Og ikke la det ødelegge din mulighet for å be og tro Gud for et mirakel. Because that depression can go from one person to another. For den depresjonen kan gå fra en person til en annen person. And the very child that you want to set free can also get depressed by your words. Ja, og det barnet som du ønsker å sette fri kan faktisk bli deprimert gjennom dine ord. So just like my wife just said, you know, don't get discouraged and don't give up. Og sånn som min kone sier, ikke bli skuffet og ikke gi opp. Take authority. Ta autoritet. Just like I take authority. Slik som jeg tar autoritet. My wife takes the authority. Min kone tar autoritet. You take the authority. Så skal du ta autoritet. And in the name of Jesus. Jesu navn. Say my child will not go into darkness. Så si mitt barn skal ikke gå i mørke. My son will not go into drugs. Min sønn skal ikke bruke narkotika. We prayed for our sons. Vi ber for våre sønner og døtre. And today they are all three of them with their spouses. Så alle tre av dem med ektefeller. They are serving God. Tjener Gud. That's good news. Det er gode nyheter. That is good news. Det er gode nyheter. Please know you have as much power than any minister in the Bible. Ja, bare vit at du har like mye kraft som enhver tjener i Guds rike. It's not about us. Det er ikke om oss. It's about him. Det handler om Jesus. Living inside us. Som lever inni oss. Amen. Yes. Er det ikke fantastisk? Vi skal få mer oppmuntring av Steven og Margaret, men Svein og Tom, de må få ordet, for vi må samle inn penger til Visjon Norge, så vi kan ha slike fine program her. Så hva skjer der ute da? Ja, det var Gunilla og Johan Sigvardsson, og de kommer heldigvis til å synge med på nyåret. Er det ikke fantastisk med disse nydelige musikerne? Og nå sang de Herre, led meg dit hvor du er. Og for at vi skal kunne sende disse programmene, så trenger vi at du er med og støtter Visjon Norge. And Stephen and Margaret George, you shall travel back to USA tomorrow. And I'm so glad to have you here. De skal reise i morgen, og jeg er så glad for å være i samme rom som disse to fantastiske menneskene. And you have something on your heart, Stephen. Jeg sier at han har noe på sitt hjerte. The victory is coming. You say it that the deliverance is coming. Han sier at seieren, den kommer, og utfrielsen kommer. Can we hear what you have on your heart on this? There are too many broken people today. Det er for mange sønderbrutte mennesker i kveld. There's pain in homes of people. Ja, det er så mye smerte i hjemmene til mennesker. A lot of people are shut in their homes, especially the elderly. Ja, det er mange som lider i hjemmene sine, spesielt eldre. A lot of young people that are looking for hope. Mange unge mennesker som ser etter håp. They're not looking for somebody to, you know, put them down in the name of God. De ser ikke etter noen som kan bare kjøre dem ned i Guds navn. De ser etter håp. They're already broken. De er allerede sønderbrutt. They need a hand to pull them out. De trenger en hånd til å hjelpe dem opp. Will you be that hand? Vil du være den hånden? Vision Norway has become a hand to pull people out of darkness. Vision Norge har blitt en hånd for å hjelpe mennesker ut av mørket. And God is there right now where you are. Og Gud er akkurat der hvor du er. Don't always be on the receiving end. Du kan ikke alltid være på den mottagende siden. But get on the giving end. Men du må være på giversiden. Give love. Gi kjærlighet. It shall come back to you. Så skal det komme tilbake til deg. Give help, it will come back to you. Gi hjelp, og det skal komme tilbake til deg. People don't need a handout. People need a hand.
menneskene trenger en hånd. People are not asking you for anything. They're asking you, do you have what it takes to heal somebody? Ja. Folk trenger ikke hva som helst. De trenger å spørre deg, har du det som skal til for å helbrede noen? If you know Jesus, you carry the power of the Holy Spirit upon you. Hvis du kjenner Jesus, så bærer du den hellige ånd over deg. And God is going to use you. Og Gud skal bruke deg. I'm seeing right now people getting healed. Akkurat nå blir mennesker helbredet. All over Scandinavia. Over hele Skandinavia. By the power of the Holy Spirit. Av kraften til den hellige ånd. Miracles are happening. Så skjer det mirakler. Homes are being rejoined. Hjem blir fornyet og gledelig fylt. Children that are lost are coming back. Og barn som blitt borte kommer tilbake. The power of drugs is being broken. Kraften av narkotika blir brutt. Cancers are being healed. Kreft blir helbredet. It's not by might and not by power. Det ikke ved makt, det ikke ved kraft. But by my spirit, says Men ved Herrens ånd, sier Gud. Yes. Yes. God is healing the believer and the family. Gud helbreder alle troende og deres familier. Yes. Halleluja. And Margaret, you know, there are a lot of backsliders in Norway. Det mange frafallende mennesker I Norge og I Skandinavia. They have been with Jesus many, many years ago, but they have let go on Jesus and they are far away. Jeg sier at det mange som har vært med Jesus for mange, mange år siden, men nå har du falt fra og gått bort fra ham. And I will ask you, Margaret, what can you say to these backslider people? Will Jesus receive them if they come home tonight? Will Jesus ta imot dem hvis de kommer hjem I kveld? Yes, he will surely receive you when you come back. Ja, han vil sannelig ta imot deg når du kommer tilbake. Because Jesus is waiting for you. For Jesus venter på deg. With his arms open. Med armene åpne. He's ready to embrace you. Oh, han klar for å omfavne deg. Many times we think that oh, now we have gone so far away from the Lord. Oh, så tenker vi nå har vi gått så langt bort fra Herren. And now too many years have passed by. Og nå har det gått alt for mange år. And I don't know how to come back to Jesus. Jeg aner ikke hvordan jeg kommer tilbake til Jesus. But I want to tell you tonight. Men jeg skal fortelle deg I kveld. Jesus is saying, "Welcome home." Jesus sier, "Velkommen hjem." And he's giving you an invitation. Han gir deg en invitasjon. And today is the day of salvation. I dag frelsens dag. That's what the Bible says. Yes, I Bibelen. So come today. So, come, he's right here, wherever you are. Så kom han akkurat her, hvor du enn And he's just calling you. Og han kaller på deg. Let nothing hold you down. La ikke noe holde deg nede. No guilt. Ikke noe skyld. No shame. Ikke noe skam. Oh, nothing will hold you down today. Ikke noe skal lenger holde deg nede. Just come to him just as you are. Bare kom til ham akkurat slik du Because Jesus is very near to you. Jesus veldig nær deg. And he will never leave you nor forsake you. Han vil aldri forlate deg og aldri slippe deg. So today, wherever you are, so I dag, hvor du enn just say, Jesus, si Jesus, here I am. Her jeg. I'm your child. Jeg ditt barn. Please forgive me. Vær så snill og tilgi And I meg. Want to rededicate my life to you. Og jeg vil på nytt dedikere mitt Come liv til into deg. My heart. Kom inn til mitt hjerte. I need you. Jeg trenger deg. And change everything. Og måtte du forandre alt. And when you say that, og når du sier det, From a sincere heart. Fra et virkelig ærlig hjerte. And when you decide. Og du bestemmer deg for. And you make a decision. Og gjør en beslutning. From this moment on. Fra dette minuttet av. I'm going to walk with Jesus. Så skal jeg vandre med Jesus. No matter what happens. Uansett hva som skjer. I want to let you know. Så vil jeg at du skal vite. He's always by your side. Han alltid ved din side. And he takes your weak hands in his strong hands. Og han tar din Svake hånd I sin and he sterke will lead hånd. You and guide you every single day. På alle dine skritt. Because he is your heavenly father. Fordi din himmelske far. And you are his child. Og du hans barn. So welcome home. Så velkommen hjem. Amen. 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 Wonderful, home. Stephen George. You know, I am waiting for the rapture of God's people. Woo! And in the Bible we can read I'm at that excited. Day. Two people... We lay
in a bed. Yes. One will be lifted up, the other will be left behind. And we are waiting for the Lord to come in the sky and take his bride away. And I will ask you, will it soon happen? Nå bare forteller jeg Stephen George hva jeg vil at han skal snakke om. Det er at vi som frelste, vi tror at Jesus kommer snart tilbake. Da skal to ligge i samme seng. En blir tatt med, og en blir latt tilbake. Og jeg spør pastor Stephen George, tror du Jesus kommer snart? Do you believe that Jesus is soon yes, coming? Yes, he's coming soon, and I believe with all my heart that if he returns tonight, and we are both in bed, my wife and I, we both will be taken up. Og jeg tror at Jesus kommer meget snart, og hvis vi er i sengen i natt, så vi begge to blir tatt med til himmelen. We are not going to be left behind. Vi skal ikke bli latt tilbake. But who will be left behind? Hvem er det som blir latt tilbake? I believe that every backslider who has repented will be taken. Jeg tror at enhver frafallen som har omvendt seg vil bli tatt med. But those who have turned their back on God purposely, knowingly. Men du som virkelig har snudd ryggen til Jesus med din vitende og vilje. They are in danger of being left behind. Så du i fare for å bli latt tilbake. And that's where the power of God is. Der Guds kraft, skjønner du. It's the power of faith. Det kraften i å tro. We live by faith. Vi lever av å tro. Not by feelings. Ikke med følelser. And so every day we confess. Hver dag vi bekjenner. I know who I am. Jeg vet hvem jeg And I know whose I am. Og jeg vet hvem sin jeg And he lives in me. Han lever I meg. And I live in him. Og jeg lever I ham. His word is in me. Hans ord I meg. And that is a hotline to heaven. Og det linjen opp til himmelen. That is a hotline. Det hjertelinjen opp til himmelen. So keep it going. Så bare la alt gå. Keep that fire burning. La ilden brenne. And you will meet him in the air as og he promised. Du vil møte ham I luften som han lovet. Because he's coming. For han kommer. Very soon. Han kommer meget snart. One time the Lord showed me a dream and he said, I'm coming very soon. En gang så viste Gud meg en drøm. Jeg kommer meget snart. And in the vision, then he pointed his finger at me. Og I den visjonen så pekte han på meg. And he said, I'm coming sooner than you think. Og så sa han, jeg kommer snarere enn du tror. I'd say the same thing to you. Og jeg sier det samme til deg. Sooner than you think. Snarere enn du tror. God bless you. Gud velsigne deg. Ja, da forstår jeg at det tid til en oppdatering. Og du forstår det at hvis vi skal få budskapet ut om frelsen I Jesus Kristus, så har vi ikke tid til å gå fra hus til hus. For Jesus kommer ganske snart. Så nå står det slik som det står I Matteus evangelium. Så sier Jesus, det som jeg visker dere I ørene, skal dere rope ut fra hustakene. Det Jesus som sier det. What I whisper you in the air, you shall shout on the roof. Yes. Og vi gjør det på den måten. Vi løper ikke fra hustak til hustak, men vi går på Visjon Norge I alle hjem, og vi roper det ut. Jesus elsker deg. Han har tilgitt all din synd på korset. Men du må komme til ham og ta imot ham, så han kan skrive ditt navn I livets bok. Og så skal jeg sette over til Tom og Svein, og så skal vi nok en gang få en prat med Stephen og George og Margaret før de reiser til USA. Vær så god. Ja, var ikke det fantastisk? Selveste Inge-Lise Rypdal, min gode venn. Så vakkert. Så nydelig. Hun synger «I want to worship you». En tilbedelse til Herren, så Gud vil signe deg, Inge-Lise Rypdal, om du hørte på eller ikke. Tusen, tusen takk for den tiden vi har hatt I samarbeid for voldtatte kvinner og barn I DR Kongo. Du var en skikkelig døråpner og gjorde en stor forskjell I dette fortvilede landet. So now, Stephen and Margaret George, we have a short time left. But I will ask you, as a pastor and a shepherd in the kingdom of God, do you think there are a strong connection between loving the Lord and give to his kingdom? Tror du at det en sterk sammenheng mellom å elske Herren og gi penger til hans rike? You can give without loving. Du kan gi uten å elske. But you cannot love without giving. Men du kan ikke elske uten å gi. Because giving flows from a loving heart. Fordi det å gi flyter fra et elskende hjerte.
God so loved the world that he gave. Gud elsket verden så høyt at han gav. And I remember an old song that says he didn't speak of a lot of fancy words, but his love he poured on me. Ja, jeg husker en sang som var sånn, han snakker ikke om masse fancy ord, men hans kjærlighet, den blir strødd utover meg. And he's pouring his love on you. Og han forløser sin kjærlighet utover deg. And no man can outgive God. Og ingen mennesker kan ta det vekk. Because out of a loving heart, for ut av et elskende hjerte, you're going to pour into the kingdom of God. Så kommer du til å øse ut penger I Guds rike. So into that farm, into that field that has got good soil. Ja, og du må så penger I den marken og I de tingene som har god grobunn, god jord. God called us to sow into a fertile ground. Og Gud sa at vi måtte så I god jord. Where souls are being brought to the Lord every day. Der hvor mennesker blir brakt til Jesus hver den eneste dag. Ask the Holy Spirit. Spør den Hellige Ånd. And he will show you. Og han skal vise deg hva du skal gi. And I have personally believed in my heart that Vision Norway is saving many souls across Scandinavia every single day. Og jeg har sett I mitt hjerte at Visjon Norge bringer masse mennesker til Jesus hver eneste dag over hele Skandinavia. A little picture when we enter the portals of heaven. Et lite bilde før vi går inn I portalen I himmelen. And people like Pastor Jan. Når mennesker som Jan Hanvold. And some of these men and women of God. Og noen av de Guds menn og kvinner. Astrid, when we walk into that presence of God, Astrid, når vi går inn I det nærværet til Gud, something's going to happen there. Så skjer det noe der. There will be many, many, maybe millions, we don't know, that will stand up and say, because of that lady, because of that man. Kanskje millioner vil stå frem den dagen og si, for grunn av den kvinnen og den mannen, I am inside the kingdom of heaven today. Så jeg på innsiden I Guds rike. Open your heart to God. Åpne ditt hjerte for Gud. Ask him. Spør han, what he wants you to do in his kingdom. Spør han hva han vil at du skal gi til hans rike. Don't do anything because somebody's saying it. Ikke gjør det fordi noen sier det. But you'll feel the witness in your spirit. Men du skal kjenne vitnesbyrd inni deg. God will talk to you. Gud vil tale til deg. And when God talks to you, og når Gud taler til deg, don't deny him that opportunity to bless somebody. Ja, ikke ta bort den muligheten til å velsigne noen. God bless you. Gud velsigne deg. God bless you. Gud velsigne deg. So with this wonderful word, I will thank you so much for this time here at the studio and also in Vision Norge in Norway. God bless you in America. We see you soon. Very and soon. And we will see with all of our love, we have to say shalom. Shalom. Så nå takker jeg så mye shalom, til shalom. Margaret og Stephen George. Og før jeg sier takk for meg her I sofaen, så har jeg så lyst til å si det jeg begynte med å si fra callsenteret. Det var, vet du, Gud som roper I sin kjærlighet. Han vil så gjerne nå menneskene på jorden, hans bortkommende sønner og døtter, han roper, hvem skal jeg sende, og hvem vil gå for meg? Og da sier jeg, her jeg, Herre, send meg. Det samme svarte Tom og Svein på callsenteret, her jeg, send meg. Og vil du være en som Gud sender ut til Skandinavia nå I endens tid. Ja, så blir du med og støtte Visjon Norge om du ringer inn til 32 21 13 13. Du kan vipse nå, og du kan vipse 22 10 10. Og du som skulle se på dette programmet på en reprise I kveld eller I natt, du kan vipse 22 10 10 når som helst på døgnet. Og med dette sier jeg tusen takk for meg, og Svein og Tom, dere får ta over de siste minuttene.